live. Okay. Kveld og velkommen til Telialigaen Premium mot Tri Poloski. Det er litt av en match. Og I kveld så har vi med spesialkommentator Kristina, og det en god grunn til. Hva den grunnen, Kristina? Jo, den grunnen det vel at dere vil stille meg til opp mot veggen, tenker jeg. Nei. Det har jo sånn at jeg samboer med en ene på Tripoloski-laget, da. Ja. Så det blir jo litt sånn interessant. Da lurer jeg på med en gang, hvem heier du på? Nei, jeg må vel heie på si premium, da. Begge. Ja, det bra. Ja, tør du ikke noe annet? Nei, det vel et sånt litt ambivalent forhold, vil jeg tro. Kanskje hun håper på at gamepilsen vinner, men at typen blir MVP? Ja, det hadde vært gøy. Det kan jo være en greie. Ja, det det å tenke det. Og mens Ørn sitter og tenker på hva ambivalent betyr, så... Nei, jeg ikke svafta eller slem hund jeg, altså. Jo, det du. Kontroll. Jeg fikk ja. En subscriber som har subscribet igjen i 2 måneder. Ja, han kjenner jeg veldig godt. Jeg, hvem da? Altså, en? En fra Mongolia. Åh. Ja, har du ikke sett han første, du, eller, som har sagt... Ja, jeg tar 2 sikre. Han ene jo mye før han andre. Ja. Kanskje du kan ta oss gjennom mappevalg og sånt, Ørn? Har du... Jeg har ikke helt oversikt. Jeg vet jo hvilke map som har blitt valgt. Jeg har ikke fått med Bansa. Nei, jeg ser jo at det første mappet Overpass, bare av oppvarmingen her. Ja, og så ble det valgt Nuke av Tripoloski, og så siste mappet var Inferno. Ja. Og da det... Overpass jo et map som kjempegøy. Det storkos var på Overpass. Nuke også dritmoro. Nei, så der må du være god, og det hverken du eller jeg, Ørn. Så... Men... Jeg bedre enn deg, da. Siste gang vi spilte. Ja, kanskje. Og så har vi med oss Granli, da, som skal ta oss gjennom de tøffe, tunge, taktiske situasjonene som superekspert. Det stemmer. Superekspert i studio. Skal nøye analysere alle moveset til premium. Og så har han jo på en måte... han jo ekstra nuke-ekspert? Ja. Nuke-ekspert, det han. Det ikke noe tvil om. Vi får se om du får til Jarlsboksa. Ja, det vel Overpass som main mappet til premium-gutta. Like mest. Ja, det moro. De vel ikke like glad i Nuke, men skal nok klare å hevde seg der, vil jeg tro. Og Inferno har de god koll på. Ja, hvordan var det med deg? Ble du tilnærmet om du ville spille i dag, eller? Nei. Det var nok for dårlig. Ja, jeg tipper det også. Men de var og spurte hvordan, om det var muligheter for å bruke noen av dere. Ja, men de klarte jo å stable sammen en femmer her uten å låne noe, da. Så... Ja, det beste jo å få matcherfaring på de som står i laget, da. Ja, ting vel fortsatt litt MIA, hvis jeg har forstått riktig, eller jobber i Oslo eller noe sånt. Han syk. Han er hjemme, men han har blitt syk. Han skulle vel jobbe, ettersom jeg forstår. Ellers har han bare blitt benka. Det kan jo også være. Ja, det, ja, det faktisk, tror jeg nok. De snakker om at det begynner å... Det store ansamlinger av rust, både her og der. Ja. Så blir det. Med lite spilling. Ida ting. Oi, der... Hva, Ørn? Det var en fin intro til et eller annet. Ja, nei, jeg bare ble helt fascinert av den hoppinga til Hoppin. Jeg trodde at du hadde rotet deg ned på andre diskusjoner og NSFW, men det var ikke det du sa oi til, nei. Nei, jeg... Jeg har roet med det. Ja, så bra. Veldig, veldig bra.
Da er det bare oppvarming da. Da kan vi jo spørre, hva du tror, Kristina, om laget til samboer i forhold til hvordan de kan stille opp i forhold til premium? Bedre, dårligere, likt? Jeg tror nok at premium er hakket bedre. Bra, bra svart. Ja. Men det har seg sånn da at de fikk jo, Tripoloske fikk jo inn en innbytter i dag, fordi en på det faste laget liksom var ikke kunne. Så da fikk de med seg en ganske god spiller da. Okay. Jeg vet jo at Hoppin og Jorseth har vel spilt mot de før. I noen gathers og sånn. Stemmer. Jeg minst husker at Hoppin synes at de var litt svette. Ja, ok. Ja. Nei, jeg vet ikke, det blir spennende i hvert fall. Det har jo vist seg før at for det om det er altså, veldig gode spillere og kanskje har potensial til å spille en del over, da. De premiumgutta, så er de jo ikke så voldsomt samspilte. Og mangler liksom den lagdynamikken. Det tar jo fort en sesong. Vi har sett at de har fått motstand av 4. divisjon, så det er jo ikke bare å le av 4. div. Det er gode folk som spiller der sånn. Det er det. Det er helt sikkert. Har Tripoloski spilt Teleligaen før, eller, Kristina? Som lag? Ja, men jeg tror kanskje jeg bytta ut et par, eller at jeg har rotert litt på hvem som har vært med og spilt, da. Men de har jo vært med flere ganger. Men du nevnte noe før vi gikk live her, at de har jo spilt sammen helt siden barneskolen, de gutta her. Ja, de har jo gått på barneskole alle sammen, så de kjenner hverandre veldig godt, alle sammen da. Ja. Så det kan være en fordel, selv om altså, det er ikke sånn at de plekker og sånn. Nei, det er liksom, men det de har... Opp og sånn. Det er bare sånn, hoppe rett inn i gamet og si i morgen, og se på en YouTube-video. Men det har jo veldig... Det har jo veldig mye å si, da. Det ser jo på... Ja, i hvert fall noen av de bittere folka som Even og HP og Tom... At de spiller jo bare sammen. CS liksom har gjort det lenge, og de spiller ikke så mye sammen sånn... Har ikke så mange timer i CS, da. Men de får fremdeles mye ut av den tiden når de spiller sammen. Fordi at de skjønner hverandre så godt. Jeg har en sånn god vits på lager, men den blir gammel, fordi Ørn bruker så lang tid på å komme frem til poenget sitt. Så nå ble jeg litt mer gammel. Men det ble nevnt barneskole her, at jeg spilte sammen siden barneskolen. Og da tenkte jeg det at det har jo ikke premiumgutta gjort. Men Hopping går jo på barneskolen, så det er jo i hvert fall noe sammenligninger der. Ja. Det har du rett i. Hvert fall så er det noen som mener at han gjør det, da. Ja. Lille barnerumpa. Ja. Er det noen... Eller? Nå er faderen kjempefornøyd, for nå sitter Seb og ler av sin egen vits. Det synes han er gøy. Ja, det er jo... Altså, det er jo ikke rart, for de er jo best. Høyreøret mitt er immun mot Risla. Hva har skjedd? Sikkert noen tekniske greier. Det får jeg ikke gjort så mye med nå. Hvem er det vi skal holde et litt ekstra øye med på det tripoloske laget, Kristina? Hvem tror du liksom kommer til å hevde seg skikkelig her? Jeg tror det blir han som kaller seg for Tja, og han som kaller seg for Oeps. Ja. Og Tresko, selvfølgelig. Ja, og Tresko, da. Men det bøsaste bildet der, to ordentlig flotte Tresko. Han, Tja, tror jeg vel har vært med på et par guider, sa han ikke det? Eller jeg har spilt mot den før i hvert fall? Tja og Oeps har vært med på... Guiders her. Ja. Stemmer. Ganske flink, hvis ikke jeg husker feil. Ja, de er ganske flinke, begge to. Nå er jo skalaen til meg og Seb. Skalaen til meg og Seb er ganske liten. Er det noe meg i her nå? Du vet det at Granli, han skulle fortelle meg hvordan det var å spille CS han i går, og da sa han at når jeg spiller med sånne som dere, så sier han Og da er dere 1, og jeg er 10 på skalaen. Hold kjeften, nå er det live 5. Her. Må du følge med. Ja, det er knivrunde. Men dere, da mener du ikke meg, og du samler ikke meg og Ørn. Det er to like forskjellige ligaer. Dere er gul begge to. det er minst 7. divisjon og 8. divisjon. Ja.
Nå er det knivrunde. Fokus. Ja, det er det. Det skal knives fra UG. Nei, er det et pistol her, faktisk? Er det, hvor ser du det? Jeg ser det ikke. Ja, hvor er knivrunde blei, ja? Ja, jeg vil se på det. Ja, kan noen sende den der linken til Kristina? Men hvorfor er vi ikke live på streamen av Nisla? Ja, er det tekniske Nisla versus teknologien? Der, ja! Ja, vi ser at GP er terror. Det har kommet seg rett opp og av og får en plant. 4-1. Fresco igjen. Se hva han kan varte opp med her. Vi får skryt av SEO. Ja, takk. Kan du ikke ta på streamen på storskjerm også, da, så vi slipper å se alt det rundt? Eller går ikke det? Det går ikke, så vidt jeg vet. Men du kan få direkte link av Ørn eller Seb. Grande. Du kan få av meg. Ja. 0-1. Altså det er, men det bør vel kanskje være sånn i starten her, i og med at dette er premiesitt lag, så må vi vel gå ut ifra at vi får en god start. Ja, håper det. Vennene bare på carry der. Kjøpte seg Negev, han. Ja, men han spiller mye Negev. Han ganske god med nå, faktisk. Han treffer godt. Vi får se. Ufyrselig ja, måte å starte med. Dette, her er jo potensielt kanskje rage hos Mr. Nobody. Kveli er jo ikke fan av å møte Negev. Eller er det? Nei, men så er det litt sånn at det er bra value for penger, hvis du kan bruke det. Moisteren med en fin kill der. Venter og venter og får en kill. Resten med en pen digel. Deilen skal bort en gave. Nå er han på gang igjen. Han leder han nå. Jeg er sikker. Han leder. Var det rolig lønn til rang, premien? Samler seg da. Alle fire på lang. Ifra sånn smak, Jorseth. Ser vi at Seth har tatt over mye map. Det blir han fløyd på. Det blir ikke helt opprattet av Neger. Ja, ja. Trenger ikke Kveli å ha noe varmepumpe på hjemme. Temperaturen er allerede på vei opp. Men dere skal justere lyden på spillet. Volum, skrivekonsol. Volum, takk. 0,01. 0,17. Det mot... 3-1, og bomba er nede. Og jeg regner med at det er det her som er den innleide soldaten, da. Eller var det ikke det? Nei, det er en av de faste. Nei, han er innleid, faktisk. Å, var han det? Okay. Ja, for han ville egentlig ikke være med den turneringen her, eller den sesongen her. Men nå så han har vært på lagoppstillingen, men ikke på kampene. Bortsett fra i dag. Jeg får melding her av SEO at in-game-liden er litt lav, så du kan skru den opp til 0-2 da, kanskje, eller noe. Det SEO jo prøver å si her, det er at det er for mye støy, bakgrunnsstøy, fra studio. Ja, det er nok det. Da tenker han på deg og ikke meg, Jørn, så er det sagt. Helt mut, den fortsatt helt mut. Med litt lav så mener jeg helt mut. Ok. Ah. Ingen lyd på, ja. Jorseth med en fancy nade på balloons. Plukker tre da. Og så er det første kjøperunde til Tripoloski. Med Negev igjen. Med Negev? Men det er jo interessant, visst. Ny meta. Ja, han er spennende sted, så han kan få den til å funke. Og hvis han får noe som helst resultat med den egen her, så vet jeg om en GP-er som kommer til å begynne med det. 24-7. Ja. Det er meg. Ja, men jeg synes jo den er undervurdert kanskje litt grann i metan. Altså, til å være 1700 kroner da, så den er jo ofte bedre enn en MP7 eller MP5 på en måte. Ja. Det er smart av premium. Bår entrin, tar det rolig og holder. Så de setter med følge med hjørne nå, og så samler de seg opp etter å ha fått enda en entry, og går 5 mot de få som er på B her. Ja. Kjenner barrels godt. Vi så at de fikk entry på lang, og så ender de opp med å ta
ta B da. Nei, jobbes det. Hvilket par med negemen da? Negemen plukker på. Oi. En mot en. Jorseth må plante, har ikke tid til å fake. Det er vel slutten da. Det, ja. Det var synd. Men, da vinner negemen runda for dem. Ja, det er rett og slett negemen som tar den der hjem. Hvor viktig flags der. Han bruker den ikke for å trolle, eller? Det er derfor han liker å bruke den, liksom. Ja. Ja. Men vi har blitt knust av Negev før. Vi ble det i fjor i Teleligaen, i hvert fall. Da ble det. Ja. Et lag så spilte nesten bare det. Ja. Så det er ikke dårlig våpen, men det gir deg lav mobilitet og... Veldig. Og den må sveivas litt i gang, men den... 1-2, hva tenker du om den bayen her, Granny, til GP? Spesielt 3 akkord og 2 digler. Ville du få seg her, eller? Ja, det ville jeg. De er jo veldig skumle med digler, da. Ja, det er det. Med gutta. Sant. Ja. Helsor er nesten like god med digel som alt mulig annet, så... Ja. Ja. Blir ikke fornøyd, det er for mye lyd nå, Siri. Ja da, det er bare å beklage. Vi har gjort en generaltabbe at det er Rysla som sitter bak spakene, og vi vet alle at der er det litt, litt rann i krig mot teknikken. Ja, da er det en som spør her om det laget er over lunken, eller tar jeg feil nå, spørsmålet her. Ja, det er hakket vassere enn lunken. Det er det. Nydelig plukker boosten bra. Og skader veldig bra gjennom... Det er tålmodig og bra nobody. Ja. Men jeg registrerer, som Grane sier da, at det er får entry-frag, og så skjer ikke noe. Det er... Jeg vet hva som har skjedd. Det er limeskolen, rett og slett. Ja, men limeskolen er jævlig bra. Ja, det er den. Og synd med det, helse. Ja, han kunne fått han. Så kommer pushet på, det var jo en fin fake det der, kommer pushet på ja. Det, rotasjonen de har skjedd, og kan det hende at de sa at du kjører all in der, og så dør, og så tar vi B. Funker jo fjell, det. Ja. Det er jo Granli, og Knaggen også er veldig fan av det her, og det der også, hvis du får noe, og så bare trekke litt tilbake, vente, og så altså, tvinge setet til å prøve å måtte gjøre noe da, for å komme tilbake i overtall. Spille uten pluss W, ja, det er faen meg sant ting. De har bare unbindet W, altså her er det, for å komme fremover så er det å slide sakte og sikkert. Det gikk jo tregt, men de hadde jo en plan, Helser skulle fake litt i midt, og fikk egentlig veldig mye rom der, kom seg helt frem til toilet, så fikk lagt en fake smoke på. Ja, og var jo i ferd med å få en frag der også, litt uheldig ja. Med første kule der. Ja, 10 ganger så tar han jo han faktisk, så det er litt uheldig. Ja. Men det er bra av nobody også som åpner runda, står og venter, han får en free frag og helt ned til 16 håper på nummer 2. Ja, kjempetålmodig. Å holde boosten også, jeg er aware på det. 1-3 og full buy på gamepilsen selvfølgelig, og så er det da en... Tus på carry. Han er ute med alternativ våpen. Nei, det er vel ikke Carrie som er på nege vår, eller er det det? Jo. Er han kanskje den mannlige versjonen av Elisaurus? Ja, det var, jeg var i fred. Ja, ja. Der har Ellie Kleggen fått seg et nytt offer, og suger seg hastig. Ta han, Ellie! Hun kaller han for Jim Kari. Åja. Oh, stemmer det, han det. Ja, det er han, vet du. Jim Kari. Ja. Skal lære om det der Elisaurus-ropet til hunden, ja, så blir han sikkert fornøyd. Dette nå er et våpen på B, da. Ja. Oi! Jorseth ute og plukker to. To femtedels Astralis. Ja. Ja. Så kommer B-pushen igjen, da. Men den gangen her så venter en M4. Ikke noe rifrag. Da blir det to på han. Gjør det. Det er bare Jim Kari igjen. Helsor håndterer det veldig fint. Der er Helsor på tavla også. Første kill, da har han startet. Ja. Det er bra for premium. Mens Jorseth har vært på tavla en stund.
Seks Eko Frekstad slapp av litt med å gi han litt alt for mye skryt. Nei, men han, nei, men, han har to entry så faktisk. Men ja, jeg liker det du prøver å gjøre deg, Grandi. Jeg liker det og respekterer det som var det. Men grunnen til at Jorseth er så godt i gang, klart fordi at han har tagget opp rett. Resten er jo... Det er sant. Det er gamepilt tagg. Ja da. Og så har han jo anime picture. Du vet jo hva det betyr. Klinger. Ja, det gjør jeg. Jeg skal prøve å bytte av, se om det har noe å si. Kanskje jeg kommer opp veteran igjen. Gjelder det uansett tegneseriefigur? Jeg har brukt Nei. Sølvpilen og månesrollet, det funker ikke så bra. Nei, det er 1000 år gamle tegneserier, Risla. Tror du svarte på ditt eget spørsmål? Ja, det funker ikke så bra. Og her er helsor ute og blir tatt. Litt time der. Ja, han gjør det. Fint at det fint spilt av CT der og forske litt. Og nå ser vi at nå er det en CT som har... Oi. Se hvordan det er. Men se på... De står, fire... De står fire inne og venter da, og blir slakta for det. Mm. Ja, nå Hoppin bare eliminerer alle, så det er veldig nære å gjøre han for tre der. Ja. Robot aim, som han... Har tagget opp med. Har du sett de der Deagle Frags hanses på TikTok-kontoen, eller? Det er jo helt mongo. Det er veldig ekkelt, ja. Skal se på. Ja, jeg har sett det. Oi! Da fikk vi en ny subscriber, Benny eller Salat. Ja. Konge, takk, takk. Brokkoli. Se jo det at Jorseth, han deler jo ikke så veldig med seg her. Det raske med seg... Rubb og råte. Ja da, ja, da. Han må hoppe inn da. Som du pleier det. Ja. Dere stjerner alt. Helst. Neida. Får jo knapt være med. Og så, Kristina, hvis det her viser seg, kanskje spesielt på neste map da, at det blir kleint for premium, så setter du bare på en mega down da, et eller annet, ikke sant? Ja. Last ned. Nei, jeg bare kødda. Jeg hørte ikke hva du sa, så den kødden skjønte jeg ikke. Nei, jeg, jeg mente at du skulle køde litt med internetten. Åja. Og nappe ut nettverkskabelen. Ja. Ja. Jeg må nesten det da. Det kan du ikke gjøre. Ja, Nibster har jeg prøvd å hjelpe deg her sånn i chatten om hvordan profilbildet du skal ha da. Jeg tror ikke han snakker om meg, jeg tror han snakker om bildet til Jorseth. Ja, det er jo ikke svartvir. Nei. Men det er også en bilde du må ha for å få liksom være proen inn, ja. Ah. Altså, det er det er veldig mye sånne pistolrunder nå på Triploski. Ja, det er jo fått en litt tung start. Vi har vel alle vært der på Overpass, et brett eller map som krever mye utility for å holde, ofte. Ja, altså den her roteringen og den snikingen og den utrolig sene... Aksjonen fra Premium er, det gjør, det, jeg liker ikke altså, men det er jo ekstremt effektivt du gjør. Jeg synes jo det er helt konge, det er jo sykt effektivt. Ja, altså det er det. Må spille kynisk for å vinne gruppa. Ja, må det. Er det ikke et lag fra Ukraina også som spiller litt sånn? Og da, jeg har det. Gambit har vel tatt over den stafettpinnen, tror jeg. Ja, men jeg registrerer jo det at Silence har jo skjønt at det er med CS, og det har jo ikke jeg. Ja. Nei, du har jo tatt feil hele livet, du. Jeg har tatt feil hele tiden i livet. Silence spiller jo sånn som dette her hele tiden. Ja. Det bare mangler noen andre kvaliteter. Ja. Fullby på setra. Nå er det Fullby og en AVP. Plukker opp inn der. Som er hvit, i hvert fall blir litt rann flash av helser som flash. AVP, skal vi se om de pusher AVP da, for å se om de kan få den. Veldig langt. 22 hopp igjen. Det er litt surt at de får hopp inn da, og så ikke noe mer. To seter som er lave nå da. Som har snikket opp på fountain her, eller balloons. Ja, Jorseth vet jo om det.
Jeg vet ikke om han gjorde på å lage så mye lyd, jeg har jo gjort sett. Ja, det var en mening bak, bak det der, ja. Ja. Vi har jo sett dette her flere ganger nå, at Premium lager noe spektakel på, og så våker vi inn på B etterpå. Skal vi se om det er det som skjer nå? Ja, det ser ut som... Nei. Vi kjører en B-push. Ja, det ser sånn ut. Der er det bare en person nå, så ja, han er kanskje litt føkt nå. Ja, det er utrolig hvordan de roteringene fungerer, altså. Det er ikke så mye Tresco får gjort der, han får litt panikk. Når de begynner å pushe opp i stad, brukte utilityen sin da. Så nå står han igjen med lite. Ja. Jorseth med 17-3, det vel det man kan kalle et livsgame? Ja. Ja, det er et uttrykk som blir brukt litt for mye egentlig, men det er greit. Fire Digler og Negev er nytt lagnavn. Ja. Jeg håper han pløyer ned et par-tre stykker med Negev, det hadde vært gøy. Jeg synes egentlig de kan begynne å butte litt mot for Jorseth her også. Det er glitt bra nok nå. Ja, de må lage litt spenning. Ja. Jeg ser at Risle liker seg venstre side. Snakker vel om å gjøre det da? Ja, jeg får ikke fiksa det nå. Jeg aner ikke hva som er feil heller, så... Jeg får drive med litt ASMR da, vet du, så har vi... Ja. Jeg så vi Negeven da, var ute og hentet seg en frag. Hentet seg og det var Jorseth han fikk. Det var det. Det var så bestilt. Det er litt av en kraft. Den Arne sitter her og kommenterer. Hørelse av Jorseth. Caster curse. Ja. Kveli da, som ikke har fått med seg det at han var sammen Nick in-game som på Discorden. Se der ja, to. Får seg en til altså. Han gjør det. Og bomba droppes i, utenfor B. Ja, og nå er det sparebluss. Hoppin er på en heftig flank her da, det... Ja. Litt lite tid igjen nå da, til å flanke ja, for mye. Ja, det er det. Det er ikke så langt unna, det er uten armor da på... carry. Negeven vant runda igjen den, faktisk. Ja, det gjorde han. Det er begge, det er to runder de har, og det er to sommerkills med Negeven. Ja. Ja, og så er det jo litt som å bli tatt med shotgun eller duelis eller noe sånt, men uansett hvor mye du... Det påvirker deg jo liksom når du taper mot dårligere setup, eller taper i digelrunder og sånne ting, så er det jævlig frustrerende. Ja. Kommer et push mot monster. Det ser ut som det skal bli et hardt push. Så gikk de seg fast i noe... Knakken hadde vært ute for der. Dagen har vært ute med limpistolen. Treskobesøk her. Ja, plukker en mann da. To, og kunne kanskje fått en til i sprayen der, men det er bra jobba Tresko det. Fra barrels. Der kommer det. Oi, den er freska opp inn. Opp inn er så ekkel, altså. Ja. Ja. Så har vi fått en 3-2 situasjon igjen, og bomba nede. Det er, ser bra ut for premium, det her. Ja, det ser litt skralt ut når de pusher inn, men bare å ha det trøkk inn, så klarer de å få overtalt til slutt, da. Ja. Om mot en. Vet hvor siste mann er. Fått seg fine afterplant-posisjoner. Ser hopp inn der. Begynner tid å renne fra han. Helst så tar ingen sjanser. Går vel ned nå da med bomba, tenker jeg? Eller? Nei. Hvis det er en som har kontroll på det der, så er det Helsor. Hvor mye damage, og jeg tror han har stålkontroll på det meste på de maps her. Ja, han har det.
fram et Excel-arke med tegn opp. Ja. Lurer på om ting har sett på det som ble delt på den NSFW-kanalen her om dagen. Han skriver «Helse for my daddy». Oi. Og det får alle her nå høre i det ene øret, Risla. Ja. Greit. Du burde sagt det litt mer sensuelt, så tror jeg de fleste hadde blitt gul. Ja. Kvelden da, flasher ut folk i B-short. Så har vi et lite tårn, jordsett, med nok en fregg da. Ja, gå litt alene og pushe lang, det er helt sett at han hadde med seg en kompis, sånn at han i hvert fall kunne prøve å trade. Ja. Absolutt. Her begynner det å bli for drøyt i chatten, så dere får kose dere der, vi leser ikke opp. To entries på A. To entries på A, og så vet vi jo det at det, de gangene det har skjedd de forrundene, så blir det B på Charikael. Her er det tre. Altså. Da blir det vel lagt. Borset får jump up også. Skjøtt går ned da. Men pil mot 2. Pil mot 1. Tresko får en veldig vanskelig oppgave her. Fankel fra nobody. Ja. Ja. Ja, det ser jo lett ut for Hoppy da, når han bare trykker en D og bare spraykontroller ned i hodet gjennom røyk, så her er jo greit. Ja. Der er Negimen tilbake. Ja. Ser du stå 3-9 snart på tavla her. Negiv og Digel, samme som i stad. Negiv og Digel, ja. Rødde opp igjen. Hekse med en 5-7, var det det? Kanskje ikke det lureste. Ja, du kan jo ha flaks da, men... Ja. Utrolig disiplinerte premium på TC her. Var det rolig, men ja, det er en som har pushet opp A, har mye info på det, står over stigen. Ja, det tror jeg Jorseth så monsterkaren, uten at han ble sett tilbake. Vi ser da, om Tja tør å pike igjen, da er det slutt. Nei da, det er slutt for Jorseth faktisk. Benskudd. Ja, det var nydelig. Kanskje han så den likevel, så han visste han var der. Siste mann som flanker her nå, kan få bomba hvis han, nei, han blir tøyma. Oi, oi, oi. Det her er kjipt for Tripoloski, altså. Åh, nei, han er akkurat for sein. Ja, det er i rundlurt. Men det står en lag og blir reid. Ja, det er... Nå er det... Det er timing. Ja. Så jeg roterer to opp bak, da. Men jeg har vel fått beskjed allerede. Jeg sier pluss 1 til den, Nibster. Jeg også gir pluss 1 til den. Han ser jo... Han har tydeligvis fått lest kontraktene her. Degraderes til Seidel, altså. Det er dritt. Da vi må opprette et lag som heter Seidel, altså. Og så må du spille på det. Uff, faen meg. Ja, 2-10, det er jo kjempe-tesida. Tresko tar seg en liten kunstpause i spawn der. Den er i gang igjen. Helstor flasher ut matesa sine i B-short. Oppin er en triple oske. En litt dårlig flash. Ja. Den funker lel. Ja. Ja da. Alt går premien som er jeg nå. Ja. Til og med det, liksom. Til og med der ble den ikke tatt av med fremme. Helt utrolig. Nei, det er god glid. Ja,
Og så har de fått roteringen opp på A, og hva gjør vi da? Nei, da går vi B. Der er jo allerede kveller på flank. Ja. Jeg har bare hentet den av pen for dem som gjenstår. Jeg er ikke veldig keen på å la han leve. Ja. Men hvordan er dette her, Kristine? Er det liksom... Er det... Tripoloski, føler de noe prestisje i det oppgjøret her, eller tar de det som en hvem som helst, en hvem som helst game? Jeg, egentlig så er jeg litt usikker. Jeg har liksom pratet med Nico da, Tresko, og liksom sagt at ja, premiumlaget er liksom våre sterkeste lag, og ja, ja, vi kommer til å tape lel, vi. Så han, jeg vet liksom ikke. Ok. Men, det kan nok enda de tar det litt mer seriøst. Riploske ligger også godt an i serien, mener jeg, husker jeg. Ja, da, det gjør de. Men, ja. Sånn, noget lunde ish. Ja, se her, ja. Tar en Anita. Havle, ja, rett og slett. Som kommer til å fikse biffen. Oi. Nydelig spray. Der er det spraykontroll. Som vi bare kan lengte etter, Seb. Det var litt uheldig med flashen her, for de prøvde seg på en bra play der, men flashen trafikkhilser, for han rakk å snu seg. Ja. Den gangen her, så kommer pushet inn på B, og så sitter en på B. Nå får vi se, da. Jeg har en shotgun. Nå må vi rifregge. Det er... Ja, vi trengte ikke å rifregge. Vi kunne bare fregge. Nei, så det har ikke vært noe spenning eller noe sånn... Du har ikke fått noe inntrykk om... Du har ikke prøvd å... Tanker. Du har ikke prøvd å trekke opp stemningen litt du, før matchen, altså? Jeg gikk ned til Nico i stad og sa lykke til. Og ga en sus, og så gikk jeg. Legg meg ikke til våpenet kveld i nå. Det er en bison. Og sus. Nå er det for å ta igjen for den der negen, altså. Det er... Rett inn først, og rett ned. Til Negel nå. Men det var gøy. Han skal ha for forsøket. Ja, med strømpriser som er nå, så er det helt greit. Det er egentlig ikke kveld å tenke på en oppvarming. Så kommer roteringen, og selvfølgelig så hopper inn bak der og lusker da. Ja. Det er utrolig hvordan Matt sitter nå. Ja, det er... Jeg tror ikke du kunne gjort det noe bedre enn det greiene her, eller jeg, Granny? Tror du... Nei, det er ganske kult å se på Hoppin spille når man har X-Ray, fordi den crosshair placementen han har, han kan altså bare trykke når han ser noen, fordi han har alltid sikte på Hurems uansett. Det må være ganske behagelig. Ja, det må jo være ganske behagelig. Bare slenge en report på Hoppin, med andre ord, folkens. Neida, det er jo fordi han kan vinkle og sånne ting, men det... Det er verdt å merke seg. Nei, jeg er fortsatt kun på venstre øre, forresten. Jeg er litt usikker. Men det også er jo en sånn greie når du ser han hoppe inn spillet med Jigglypixa og Playfire og sånt. Og så han har jo mekanisk så sinnssyk kontroll på CS da. Og crosshair og alt sånt også. Det er ikke så rart. Litt av en... T-runde på jordskjøtt da, 23 frags på T-sida, det er ikke vanlig kost det altså. Nei. Ja, bra. Så, bra motstand. Standard premium med 4 i UG. Ja. Og det funker jo fjell. Ja. Ja da. 2-14. Det er en tung runde å tape det der. Du må nesten ha gønn. Ja. For Tripoloski. Ja. De går for noe forskere ser ut som. Fall, Hero MacT? Nei, der kjøper de resten. Ja, det var litt uenig, kanskje. Ja. Det er litt vanskelig. 2-14, og så har du fått servert. Ja. T-sida på overpass. Da er det tøft. Og dårlig buy. Ja. Hopp inn ut og luske på fontena. Rulig. Tre mot tre. Tenker jeg Jorseth var kry.
Dette er vel ikke det beste jeg har sett. Og jeg tenker Hoppin spør, hva faen er du driver med? Hvordan har Helsor... Han har scout, ja. Går ned der da. Resko, han er henne. Kvelderydropp. Kvelderydropp. Det er klovneskolen, altså, på Ved Fontena. Jeg fikk ikke det med meg, i fryktelig irritert hans. Nei. Der er... Jeg håper streamen fikk med seg det der, og det er en fyr som hopper opp med Lunes der, som hopper en trailer bakover, som er Jorseth sin. Ja, og Jorseth, det er liksom 3 centimeter på etterskudd hele veien. Da er det vinn eller forsvinn, da. Ja, Jorseth. Offensiven. Der er det ingen. Smoke inn på B, og så får vi se hva... Masse info til Jorseth her. Ja, men Tja har trua. Han har nok blitt hørt, så han i connector. Ja. Eller Andrew. Faen, hva det heter lenger, ja. Oi. Med en fin spraydown. Gjennom smoke. Får en til, og enda en. Ja. Og de... Mobbo sin runde, det her. Ja, han har stilt opp han. Absolutt. Hva har du gjort? Ja, 16-1. Der var det over. 1-0 i maps. Så er neste map Nuke Ørn, hvis ikke jeg tok feil. Eller, ja, det stemmer. Ja, da er det... Dette her er jo GP sitt map, da. Så at de spiller bra her, det blir spennende å se hvordan de gjør på Nuke. Jeg får vel nesten tro at det blir tøffere motstand da. Tror det blir litt jævnere da. Ja. Kanskje ikke, ja. Hvis, ja. De var jo veldig gode på Nuke, sa du ikke det? Ja, de er mye bedre på Nuke, de er ikke veldig gode på overpass. Skal vi ta 5 minutter da, og så kan du gå ned og trøste han samboeren din, Kristina? Ja, jeg må nesten det, tror jeg. Ja, du får... Gamerpilsen presenteres i samarbeid med Telemark Skilt AS. Skilt og merking til bedrifter og private.
Da er vi inne med å se på oppvarmingen. Og da er vi tilbake igjen med Nuke og venter på... Ja. Venter på at oppvarmingen skal ta slutt her. Hva synes du om det første mappet da, Ørn? Jo, jeg synes det var bra. Jeg registrerte at vi hadde tre stykker som både Hoppin, Jorseth og Kvelli, eller Nobody, spilte sinnssykt bra. Og Almost og Helserud, jeg har bare ikke noen å flagge, fordi jeg er tatt. Ja. Det er sykt bra, spesielt Kvelli da, som kommer fra langtidsopphold og alt dette her. Det er vel derfor han har livsen sin akkurat nå, tenker jeg. Det er den der honeymoon period. Ja, vi så Kvelli der med over 130 ADR. Ja, det er kjempebra. Per round, så det er fryktelig bra levert. Der kommenterer Hoppin Jim Karls. Jim Karls. Ja, det er gøy. Ja, og så er det hyggelig og trivelig også å se at vår svenske venn, som nå er en tur i Kanada, har tatt turen innom og følger litt med på gamepilsen. Ja, vi samler Jesper. Ja, vi gjør det. Ja. Ja. Nei, det gjør vi ikke. Nei, det gjør du kanskje, men jeg samler ikke det heller sikkert. Ja, min analyse nå er at det kommer til å komme et eller annet toksik greier om Granli i chatten, og jeg støtter det 100% Jesper. Ja. Jeg vet ikke. Hvis jeg må velge, det er ambivalent å velge. Ja, jeg er enig. Var det riktig bruk av ordet, Seb? Det kan passe der. Absolutt. Eller, det er ambivalent å måtte velge. Nei, det er vel ikke helt riktig bruk av ordet. Hoppin på Max Dykilt, det vet jeg ikke om jeg hadde redd av penger på. Nei, jeg tror ikke jeg hadde tørt det. Nei. Skal vi se om det blir knivrunde nå da, eller hva skjer? Det hadde vært hyggelig å se det. Kanskje det blir det på tre kart. Det er rett på her, ja. Ah. Ja. Rett på. Rett på. Og Tripoloski starter på T-sida da. Kjempe push på. Og så Hoppin får jo ordner... mange prosent av spådommen til Jesp allerede på første runde. Omo 2, bomba nede, og Kvelli da med 5 HP. Hva er det Moist du venter på? Der blir det 0-1. Virket som de prøvde å vente til at de andre begynte å sjekke med inn og sånne ting i tilfelle de hadde gått rundt, men jeg tror ikke de ventet lenge nok. Ja, hvis du kunne velge side her, Granli, ville du starte CT, eller er det noe taktikk bak å starte eventuelt T? Hvis du har spilt mappet mye, så kan det jo være bra å starte T her og få... Det er tungt å være CT hvis økonomien brister, liksom, så... Kan være en fordel å starte TV hvis du har spilt en del, altså. Ja. Få litt gli, som det heter. Ja, og så kan du kan knekke CT-ene hvis CT-ene mister 2-3-4 runder i starten. For det her er vel ganske CT-sida. Elsor plukker og hitter. Bra våpen. Skummel med scout. Det er god med scout, det er helt sikkert. Eller er det bare et veldig bra våpen? Er det noen som hører Rysla? Jeg ser han prater, men det kommer ikke noe lyd derfra. Jeg hører han, nei. Nå må du spille på lag med meg, Granli. Ja, men da hadde jeg plutselig begynt å leite etter tekniske løsninger. Begynner han å dra i spaken her igjen, og det kan vi ikke ha nå. Fire mot to. Det ser ut som kanskje premien kan snu det allerede på runde 2, da. Eller? 30 sekunder igjen. Må få ned bomba. Prøver seg nede. Hører døra nå, da.
Så då bör den roteringen komma ner fort som bara det. Är nött till att få den runda här eller så blir det trångt ekonomiskt nästa runda för premium. Spennans. Så er det ikke spennans lenger. Jeg gjør manns jobb, han håker med Haikon med P7 der. Han gjør det. Og nå må jo premium ha en... Han driver og kaster opp faktisk. Å gud, bedre. Ofta. Ofta. Herregud. Er det din eller, Montro? Nei, det er ikke min, det er han, Jim Kari. Jim Kari, altså. Han er dårlig, ja. Med migrene. Ja, det er et tøft, tungt press å møte premium. Han ja, det er det. Sette... Er det kastet på selv, det? Ja. Enda så fregge jeg under han, ja. Så migrene, har du det, så er det ikke... Da skal det ikke være mulig å fullføre et game. Det er tungt. Det hadde bare blitt verre og verre også. Ja. Ja, hvordan er det reglene da, må man tro? Er det, hvis han må forlate, kan de fullføre med fire, eller? Eller må de kaste inn det hvite håndklet da? Hvis de hadde jo en mann til på rosen sin, hvis de har meldt opp han, så kan han steppe inn, tror jeg. Jeg vet ikke om han er hjemme, for han skulle jo bort. Ja, men det var fordi de ringer og maser på han, kanskje? Eller, det er i hvert fall mulig, det tror jeg, da. Så. Ja. Ja, registrerer her at Nibster ikke kjenner sin besøkelsestid, vurderer å steppe for et annet lag. Noen som kan slette han etter herfra på måneden. Nei, for da blir han for en kul da, eller sånn, da. Nei, du kan ikke steppe inn. Altså, du kan ikke connecte til en server som du ikke har vært signet opp for. Etter map-pullen er ferdig, så på gamer.no så blir serverlista skrivet. Ja. Det fine her nå er at Elisaurus er sheriff i chatten og kommer til å arrestere Nibster som bare det, fordi trekker uttalsene der. Ja, ja. Ja, ah, det er gøy. Det ble det slett, da. Vi bestiller en time-out, eller? Ah, pauseaktivitet, altså. Så der, Silence, det er stor stjerne i boka. Ja. Silence er på jobb. Var det han som gjorde det? Lobby crunch. Rollet han litt. GP pusher rett ut lobby, kommer bak, få bomba i knirk. Vi ser helst hva han kan gjøre med digeren da. Digeren er ikke som den var før. Nei, men det er 2-1. To digels, og de har kontroll på pack. Ja, de har det. Men, det er... Marginene glir ikke sånn direkte GPC-veiet nå, sånn som de gjorde på. Nei, Nobody står akkurat litt for åpent der, sånn, til at han kan se en idé han åpner døra litt uflaks, eller litt dårlig pos. Ja, der må du vel kanskje velge om, skal du holde pack, eller skal du bare resette og så team opp et eller annet sted, velge en spot eller et eller annet, jeg vet ikke. Er det et eller annet? Ja, det kan fort være det, for du kan, hvis du bare begynner å åke rundt, så kan du jo time han plutselig, for det er umulig å holde alle vinkler, så... Ja. Her kommer det, Kevin. Får en fin entry fra siloen da, på jordskjøtt. Den prøver å pushe litt ute mot rød. Ja, der er en ned sikkerhet. Kveldet får nummer to. Ja. Har i hvert fall kontroll på en ute. Ja, men jeg vet ikke om de fått med seg at det er en ned sikkerhet. Nei, det tror jeg ikke. Der hørte de vinduet nede, så da skjønner jeg at det skjer noe nede. Og så kommer det inn main, og det er... Men nå fikk han takk. Øy! 1-1. Det har vært veldig close flere runder her nå.
Han kommer via lobby da. De, altså Almost har vært sist igjen hver runde. Får han ikke det? Jeg tror han har vært sist igjen hver runde. Nå. Eller hvertfall et par av de runde. Jeg tror der, han har vært i tre runder også. Ja, og der lønter det seg at Moist se på gutta han har tagget opp med Jeppe. Nydelig. Helsor, når du tar oss sammen. Jeg ikke sikker han vet hvordan man gjør det, men den beskrivelsen står inne på Discorden. Tror du Helsor også sliter med teknologien, Rislav? Det kan fort være. Han er ikke så gammel han, altså. Nei, han er bare 35. Må på en eko her da, Triploski, selv om det vinner tre runder, så det betyr at det har vært veldig close de ja, det har det vært. Runder som har vært. Jeg har hatt en igjen hver gang. Ja, var ikke det en litt merkelig små kollega Jorseth? Men det er kanskje ikke det. Kanskje Seta har lyst til å pushe ut til rød? Men så gjør det ikke det da. Det hjelper egentlig bare til å løpe ned med den småken Jorseth la der. Mener noe jeg, men... Det spiller jo ikke noen rolle når Jorseth venter. Nei, nå hopper hun bare venter der. Se på det. Der, ja. Se på dette her. Ja, ja. Da vet jeg hva som vi kan se på TikTok senere i kveld. Der er 10 flags da. Nå kan ikke han få noe mer da. Nå kan han ikke få noe mer. Ser du, Jesp? Det er Karma Police. Det er det. Jesp har boostet hoppen og det neste game her. Nei, den smoken der er fin hvis du skal krysse over og så prøve å ta secret, egentlig. Eller... Jeg skjønner hva Jorseth gjorde nå. Jorseth, han rett og slett tvang den der acen på å hoppe inn. Ikke Jorseth der da, i kanten av smoken. Ja. Fikk. Vel. Får de ramp også, almost på ramp, overpikker. Og entry ut i tillegg. Ok! Hjem med den M4-en helsor. Ja, og fire på helsor, eller var det... Det var ikke ace? Nei. Nei, det var to av de var hoppin. Åja. Så var det to og to. Ja. Han fikk hjelp overfra. Overfra? Nei, det fikk en på hoppet. Ja, fra høyre makter, tenker du på? Helsor. Ja. Nei, jeg tenkte på at hoppen sto hevet. Nei, han har begge deler. Ja. Løper rett gjennom Molotoven. Uheldig dink gjennom det lille gelendret der, altså. Vi gjør bare 55 på den. Kommer rempusje. Moist, det er... 24 helse, men det spiller jo ikke noen rolle. Helsor kommer og hjelper bra der. Det er, hvis du legger merke til hvordan helse og spiller rotation der sånn, Seb, sånn kan du jo spille neste gang du spiller nuke. Ja. Da kan det hende du får noen frags før vi bytter side. Jeg må jo... Ja. Neida, det kom seg vel. Det var bare en trådstart, var det ikke det? Oi. Jorseth sliter ute, pusher rød hver gang og blir straffet for det, ofte. Ja. Han har blitt sta, så han har ikke tenkt å gi seg med det. Nei, det funket jo veldig, veldig bra på overpass for Jorseth. Så han prøver å tvinge frem... Samme feelingen på Nuk. Det blir litt mange vinkler når det er såpass alene der ute. Ja. Ja, jeg føler den playen der sånn er noe du kan gjøre innimellom for å mixe opp, men kanskje ikke så mye da. Det er en viktig melding, lytte på radio i chatten til deg der. Missy 91 skriver til deg. Kanskje du kan lese opp til den? Han, Elisaurus, skriver at du er helt enig med meg, Ørn. Er det den du tenker på, den til Eli? Ørn, kan du ikke lese noe på litt sånn ASMR-stemme, sånn, litt sånn rolig, det Therese skriver? Gjør det, Ørn.
Ah. Se meg jo bedre enn deg. Det er det verste jeg har hørt. Nå må vi følge med på kvelet ut der, for han har fått to pene entry sitt her. Ja, det er bra. Der går den ned. Men jeg håper det ga litt mer smak for folk, for at du får masse donations, så skal Ørn stille opp en ASMR kveld. Ja. Her støtter jeg Vanilla Granli i å bli fokusert på gamet også. Ja, jeg er enig. Så begynner folk å øynse på å vil ha penger tilbake og sånn. Ja, det holder jeg jo mer med. Det her ruller vitsa inn. Unsub. Silence gleder seg til det. Han ga noen sånne diamanter i gave på det. Se da, tre ut igjen. Skal vi se hva Jorseth velger å gjøre nå. M4, det er jo spennende. Dette er mye jevnere enn Overpass. Ja. Oi, nydelig deal der av Carrie. Ja. 4-3, og det er bare dealer på T-siden. Ikke så halvgjerne med deal de gutta her, eller Granli? Nei, absolutt ikke. Men det er ikke den vinkeren å pike ned i den trappa ved dobbeltdøra der i Secret også. Det er bare steget ut og... Ja. Ja, den var ordentlig fresk. Og sete... Altså, nå har Triple Oscar bare tatt map, og så kjører de den der limestilen de også. Bare står og venter og ser om de får noe. Så får de en frag til. Det, ja. Kunne de kanskje avventa litt? Men... I motsetning til forrige runde da, så har Helsor bestemt seg for at de skal vinne det mappet her også. Gjør det igjen! Ja, altså den trappa. Det er bare tull å stille seg i den trappa, for den der har Triple Oski full kontroll i trappa. Oi. Jeg er så fær, altså! Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, oi, det der er dritt. Men hva skjønner du for denne grannen? Hva er det Helsor gjør der? Han løper over der, og så bare walker han tilbake. Det er rett og slett bait, er det ikke? Ja, det er vel en slags next level bait, ja. Det er vel en slags flaks når han krosser der, i hvert fall. Det er ikke noe tvil om. Jeg nevner det bare sånn at du skal forstå, Ørn, at det er flere leveler, det er flere dimensjoner og nivåer av det spillet her. Den der så jo ikke du i det hele tatt. Nå fikk du det på gangen. Ja. Jorseth da, hva skjer? Jorseth, han prøver å overpushe, og han får seg ting litt veldig mye nå. Han blir litt desperat. Ja, han har lyst til å lede det mappet her også. Ja. Og så blir det bare verre og verre. Oi, det er flott! Kommandonøren, det er... Ja, den har jeg sluttet å bruke. Ja, har du det? Ja. Ok. Sluttet å bruke våpen med sikte. Det var vel fordi Jesp sa for at du må slutte å bruke den der, Ørn. Da får du ikke til. Ja, da må jeg prøve å spille akko da, for å få bedre aim. Ja. Og det er jo sant det, altså grunnen til at den har dårlig aim, er jo fordi at den har brukt bare den. Ja. Må på eko her, Premium, med 5 diggles. Vi må det. 6-5, jevnt. Og jeg er veldig spent på om Premium kan prestere en så bra T-side som Triple Oski gjør nå. Ja, de er skikkelig på og ute. Ikke mer kuler. Fire mot to. Tre digler. Bør vel være mulighet for Premium. Ja. Og hva heter den posisjonen her, Granli, som Hoppin har? Santares. Santares. Gi bort en AK til Hoppin i en eko, det er nok ikke det man vil som Triple Oski. Ja, det straffet seg.
ser vi at gribbene har samlet seg i sikkerhet her. Kommer nok til å komme når tiden nærmer seg litt. Ja. Opp inn da. Blir tatt der. Jeg må få planten da. Ja, så kommer trekløvere, snikans. Og så Fregg og Rifregg, det er jo kjempebra på vår vei. Og Zero har abonnert i 2 måneder. Nydelig. Ah. Se på Silence, han har lyst til å komme her og hjelpe til Ørn. Han mener at du blir sandwich, ja. Det er vant til å si. Uten at jeg skal utdype noe mer om det. Ja, det kan du la være. Premien fått kjøpt da, i hvert fall. Her kommer Negeven, altså. Den er fæl. Og det er jo vel kveld, han får vel kveld hver gang han drar fra den jævla dreven. Stakker kveld. Oi, en lord. Man skal ikke få to der, altså, egentlig. Men den der Helsor, når han sprayer, og så flikker han, treffer han begge de to andre gjennom veggen der, eller? Begge tok 10-15 damage. Ingen gjennom. Han tok vel en main, og så han som ikke dør? Ja. Eller utenfor min. Oi. Kommer seg ned. Tre helse, og en bombe, og en drøm. Ja, syvende sand. Ja, det er... Det er griset, altså. Jeg tror vi bare sjekker PC-en til... Ja. Det er Spider-Sense. Ja. Det er ikke første gang... Det mappet her, at han finner på noe sånt. Det er vet, liksom alltid hvor det kommer. Det er så frekt, altså, å drive og lure folk med lyd sånn. Det er så next level. Han driver og spiller sjakk, rett og slett. Nydelig. Ja. En god post der, Almoist. Da blir det enkelt. Jesper mener at... Det ikke stemmer at Hoppin har 16 frags, 17 har han fått nå. Han er jo ikke god. Beske takter å melde det der, Jesper. Ja. Det er 4 tickets av Neger igjen da. Ja da. Det er liksom go to stratten. Ja, for å se om det funker. Andre kjøper andre Force Scout, liksom. Det synes vel Rissla er det beste trekket. Ja. Ja. Heller det enn Negev. Men la meg si det sånn, Rissla. Hvis du har en treffprosent på si 30 da, prosent. Så er det fortsatt er morsommere å treffe med den enn en Negev. Da er Scout et dårlig alternativ. jeg vet ikke helt om jeg vet ikke hva treffprosenten er, men jeg synes det er uansett morsommere med en Scout. Ja, jeg sier ikke at du har det, men jeg bare sier at når du ser de gutta som treffer 80%, så er skapen ja, på kvaliteten til. Ja, fortsatt et greit valg, synes jeg da. Men, ja. For du får også info, ikke sant, ofte? Så... Ja. Synes den er grei, ja. Ja. Jeg er verre med Negeven, den treffer jeg aldri med. Det var jevnt, 5-6, og så har du stoppet litt opp for Tri Poloski. Hva er det klanene kommer av, Kristina? Det er vel noen sånne der polakke greier også. Ja, ja. Ikke det? Jeg tror det, sånn hard-based sang. 4 bisom også! Ah,
fire by som trolle. Det er, nå har noen griner seg til å ta igjen på det her igjen da. Ja da, det her kveldet, dette her, det ender med at ikke du får spille neste match fordi du troller dem. For meg. Ja, det er rett og slett hevn for den der regionen. Ja. På stryk her ute av whips. Ja. Det til ære for dude, da. Måls med litt lyd der, da. Hjelper jo ikke det. Det for jordskjøtt kalde føtter å dra frem degla i stedet for. Mm. Det nok ikke så dumt det, altså. Nei. Det muligheter for en T-runde her. Hvis det blir 9-6, så vel ikke det så gærent på T-sida? Jeg tror jeg gjorde seg tar... Åh, nesten tar på! Bison... Bison for the win. Fikk vel sikkert kjeft av noen som de som lå død. Dra fra Bison av feiging. Ja. Men, Ørn, jeg har hørt noen rykter og lest litt om at det skal være en såkalt julebordsstream. Hva som skal skje der, egentlig? Det har ikke jeg helt kontroll på, det der programmet. Der har jeg bare sagt at jeg stiller til disposisjon med hele meg. Med hud og hår. Ja, altså. Men det er jo... Det er jo det er et... Ja. Det er noe som har blitt masse... program med, ja. Med masse forskjellige rare aktiviteter, da, for også å gjøre egenandelen på det julebordet litt rimeligere. Ja. Ja, også skape litt blest da. Det er litt, en litt useriøs stream over et par tre dager eller en helg da. Litt samme alla den Stargather helgen, men med andre ting. Ja. Vi kan vel ta oss og si noe om det programmet kanskje etter streamen? Ja, for det programmet ligger på Discorden. Ja, det jeg tenkte det var, hvis det var noe, blant annet så skal vel kanskje cuplaga trekkes der, eller? Ja, eller presenteres i hvert fall. Og eventuelle cup-trekning da. Laget er klare på forhånd på en måte. Ja. Ser vi GP fusjonerer på ramp og blir overhøvlet der til dels. Ja, ble det. Ja. Kjørte en litt rolig taktikk der med fire stykker i lobby som bare holdt litt på push og som er senter i hopp inn ute med en P250 for å se om han kan få noe long range entries. Nå er faktisk nå to negever når de satt opp temperaturen på stekinga her. Det er ikke veldig. Men de har vel satt opp temperaturen på Tripoloski å tenke med den bisonrunda. Ja, de har nok det. Men hvor står negene? Det er sikkert en inne, i hvert fall. Oi, oi, oi. Oi. Blir chima litt der, Elsor. Litt heldig. På den, eller uheldig, litt ettersom. Hoppen, altså. Hoppen! Det var så ekkel. Ikke mye vinkel å gå på der, sånn. Nei. Rydder opp ute, Anups. Mm. Gjør det. Blir tagget to ganger der og hopp igjen da. Kommer flankeren altså. Da er ting abonnert i to måneder også. Ja, strøken til ting. Er det. Så får vi se da, hvor mange som kutter ut etter to måneder, etter å ha gått gjennom julebordstreamen, med hot tub og det ene med det andre. Ja. Jeg skal love deg det da, at det er ikke det verste du kan finne på internett, den der streamen der sånn. Den streamen kommer til å bli helt konge. Ja, det tror jeg. Det er min fin hei. Hvis det er sånn at latter forlenger livet, så tror jeg vel du får et par år ekstra. Ja.
Her har skjedd et eller annet med... Ja, litt lag på HP-en, så han prøver å reconnecte. Ja. Men de må ut til en Econ og Premium, sånn at det kan fort slå 10-8 på tavla her. Ja. Kanskje de får litt panikk på det siden her. Ja. Et eventuelt trekart er da Inferno, forresten. Ja, det er jo favoritt med Petter Granli da. Ja. Nei, det er ikke. Jo, jo. Liker alle kartet. Ja. Det er viktig når man har cast på sitt kart, ikke map. Åja. Oh, det blir ekstra kleint. Der har Ellie en melding til deg, Granli. Jeg vet ikke helt hva jeg sikter til, men takk for det. Sår av vondbråten. Bare... Oi. Det her skjer mye. Her er det kvern. Ja, her kommer kjøttkverna. Å, på jordskjøtt tatt igjen. Da får vi en kjøperunde, og du har helt rett, Granli. Det står nå 10-8. Og det er vel på høy tid at premium nærmer seg, og kanskje til og med får en runde på T-siden. Ja. Ja, det se hva de gjør da. Hvis ikke de får til det. Ja. Hvis det blir noe yardsmokes eller crossmokes, i hvert fall. Ja, Linus opp et eller annet. Jeg ser... Oi, det er rett stygt dårlig... Dårlig ansmål. Det er kanskje det dårligste forsøket jeg har sett. Uff. Tror jeg line-up som øves litt på, så tillegg må, må det ventes litt mer på smoke, så... Ja. Det er bare å si fra, så skal dere komme, kan dere komme på Ørns smokeskole. Ja, han har lært meg smoke, så... Det er vel det eneste jeg har lært Granli hele livet, men jeg får ta den, da. Ja. Men når jeg kommer til Trondheim, da skal jeg lære mye annet. Ja, det blir bra. 5-2 og 5-4 er... Ja, nå går det virkelig ikke veien vår her. Helsor, nei, vi... Vent. Å, vi blir timet, Helsor! Det er altså... Ja, det er bra at noen kan ta i med han nå, da. Sånn ja, det, litt... det er sant. Der får du liksom virkelig avkrefte alle, alle mistanker om The Wall Hack. Det var det ikke. Og så er det jo sånn der at vi fikk jo høre da at de er gode på nukes, og å vinne 10 runder er ikke noe sånn unormalt på CT-siden, så du skal ikke ta dette her for gitt. Nei. Ja, det hadde vært gøy hvis det ble tredje map. Ja, ja. Ja, veldig. Unødvendig, men gøy. Ja, gøy for oss, som ser på. Ja. Vis litt hva det bor i de også. Ikke bare stang ut mot et lag med utrolig glipp overpass. Ja. Ja. Åh! Er fresk med diggen. Nydelig flasher. Det er to flasher. Bra flasher av noe. Press på flasher som var det. Men det spiller jo ikke en rolle. Men ja, vi får ikke gjort noe med de to flashene, så da hjelper det. Kommer vi til et eller annet sted hvor vi må se et rask push et eller annet sted nå, Granli? Eller kommer vi bare til å få se den sakte oppbyggingen fortsatt? Jeg tror nok premium kanskje burde sikte litt, seg litt mer ut på ute og inn med de ut. Så... Ja, var det Ole? Der kommer der, en... Ja. Der tenker jeg det blir god stemning. Ja da. Akkurat det de trengte nå. Kvelig da. Med fregga flere ganger min egen. Og stabba av teammate. Men hva er det dere sier, Granli, om ute? Hvis det er plass, så bruk spill ute. Mm.
De har sendt ned en. Han blir tatt. Ja. Det er 4-4. Alle fire er omtrent inn på A, da. Nei, det er en nede. Kveldig får seg en frag, 3-3. Kommer inn på A-spot og blir plukket. Men Hoppen Olmes er ikke helt med på det jordsettet og Kveldig prøver på der med å gå inn med noe høtt. Nei. Nei. Det sitter liksom ikke like smooth her som de gjorde på Overpass. Nei, du ser vel at det tydelig er litt grann forstyrrelser eller kommunikasjonsproblemer da, når de kommer så mye alene som de gjør her sånn. Ja, vi ser at det laget er mye jevnere enn det det kanskje så ut som på Overpass. Da var det, marginene gikk hele tiden premiums i vei, mens nå så jevner det seg ut. Oi da. Skal det klutsches her, altså. Ja, det er nå. Kristina, det er nå du skal dra ut TP-kabelen. Og så er spørsmålet er jo om de bør prøve også, eller rette på den kommunikasjonen, eller hva som skjer fordi at de blir så alene og ikke klarer å reflegge. Det blir for vanskelig oppgave det. Har for dårlig tid. Burde kanskje tatt en tactical eller noe sånt nå? Prøvde å bare kule han. Registrerer at Therese ikke har noe som helst interesse å vete hva du skal lære Grandi i Trondheim, Ørn? Kan jeg si pass? Du burde si pass? Ja, da sier vi pass. Det er vel også noe å dra på en skikkelig fest da, trøndefest. Ja, du pass, og så klarer du ikke å holde kjeft. Nei, det var en dårlig pass. Trøndefest kan jeg godkjenne da, det er alt mulig annet. Ørn kan finne på det. Skal man frabøtt? Vi tagget det hardt på silo der, altså. Ja. Oi, den. Og kan vi vel kanskje få til et eller annet, eller? Kommer ut på A der, går ned, får ikke noe hjelp der, Kveldig. Nei. Og nåde den som stikker nepa inn main her nå. Kanskje like greit. Oi da. Kritisk. Ja. Bra flash. Og Kelly bytter ut Negemen med en tuta M4. Og der har vi fått den info vi trenger. 3-1, vet hvor siste man er. Er det bare å samle opp? Samle opp og gå inn, eller gå ned? Jeg har ikke så mye å si, så lenge man samler opp, tenker jeg. Ja. Der ja, det var det. Hvorfor ikke gi en 1v1? Velger å gi 1v1. Oi. Det går vår vei likevel, for de ikke følte Grane sitt råd der. Som jeg tror var riktig av Grane, og som Grane sier. Samle opp. Bare bli en sånn liten ball på mappet. Ja. Nei, det ryktes, det er Grandi, at Ørn, han skal ha med seg tursekken sin med hobbyøksa, og han skal på tur til Trondheim og lære deg å lage lavo. Er det det der? Hva skal du ha? Oppe i bymarka drikke 9-6? Nei, gapahuk, er det det der, Ørn, eller hva er det du... Du skal lære den. Jeg tror vel det siktes til en sånn litt der Brokeback-tur der sånn, men det tror jeg vi kan ta på andre daten, jeg, Granli. Ja, det er greit det. Men følg med på Triple Osk her nå. Han øps, har helt stålkontroll ute. Treffer det han sikter på nå. 11-11. Og det er han og Tja da, som har spilt ekssepsjonelt bra. Jeg synes det virker som de har en god CT-setup, hvertfall, også. Ja, de har stålkontroll på Nuke i forhold til Overpass. Og ja, i tillegg så glir ikke så bra som de gjorde i sted for... Nei, men så uten å stjæle noe av creds av dem, så synes jeg vel at Premium spiller mye individuelt, ja. At Premium blir ofte 1v1-situasjoner, og det er liksom, det må du ikke som terror. Ja. Se, Kristina driver og muter her innimellom når Tresco gjør det bra. Nei, jeg har ikke. Hun løst å liksom juble, men holder seg god for det da. Jeg kan ikke gjøre det. Jo, da må du bare gjøre det.
Helso, som ikke tagger GP, han ligger i toppen. Dette en tag jeg liker, spreng opp døra og trykke trynet inn. Men stoppa med spreng opp døra. Vente litt på Nagro. Ja, fin setup det her. Ja, ting håper på 2-0 for best mulig sjanse til opprykk. Det jo noe ja. I det. Ja. Ja da, her jeg inne med ting da. Utrolig. Her pushes ut. Åh, her blir det trangt. Åh. Det blir... Det ble varmt der, gitt. Vi stoppet litt i døra der og etter hvert. Det var smoky. Det var massakeren i knirk. Yes. Men de kjører jo en slags treer-setup ofte innpå, eller i nærheten av området, en ute. Og problemet er jo at han holder så bra ute da, alene, ja. Solo. Det bør kunne straffes på en eller annen måte, bare drepe han ute. Det bør absolutt være mulig, ja. Kan være litt ugent å refragge ute da, det skal sies. Da er det dobbelt ned på Jorseth. Kul runde for han. Kos. Ja. Kanskje det kommer noe glose fra han også, selv om han er den roligste fyren jeg vet om. Ja. Ja. Det er ikke kødd. Tror han har enda lavere vilpuls enn meg. Ja. Og så har han et magisk triks. Det er bare å lukke øynene og tenke på kattører, og så får han hvilepulsen ned i 10 slag bare der. Det er ikke kødd. Hår faktisk tatt den ut av, Jorseth, men blir tradet ut av Tja. Ja. Ja. 3 mot 3. Men kan nå, vi få til noe nå? Er de to verste vekk? Ja. Så... Ja, men må, det er jo en kjempefordel. Vi har tatt de to verste. Ja, tatt raidbossene. Ja. 50 sekunder å spille på. Interessant å se lista over antall frags på premium nå. Den snudd helt 100% i forhold til hvordan det var på Overpass. Ja, den stemmer. Hvis den skal legges noe cross-smak selv med 30 sekunder igjen. Ja, det er jo... Eller, ja. Kommer det noe rampers nå, eller? Er det det som er på menyen? Og så... Oi, får høtt, da! Og faken funker vel sånn delvis. 2-1. Jeg kriger seg til en god mulighet for å få den... Ja, futt i. Ja. Kom det så, innsats. Ja, det så ut som han seten var på vei ned, var det ikke det? Ja da. De som også kom. Jeg hørte faktisk Nico skrike nede. Det der! Ja, det der og der. Begynner å fikle med våpenet helt feil tidspunkt, men... Hørte du et skrik? Jeg hørte et skrik fra kjæreren, faktisk. Nei! Jo, det gjorde jeg nå. Ah, det er dritt å godte seg på streamen over at de sitter over. For meg. Og det, vi jo, altså, det er jo da 2 minutter delayed i forhold til hva vi ser, så om 2 minutter så kommer det til å skje noe morsomt. Jeg er frem med popcornet, gutter! Og jente! Der får vi noen pressens ute for drept raidbossen. Ja, han har plukket på en AVP, det gikk jo ikke så bra. Han var bedre med silenceren, den er jo broken om dagen, så... Ja. Ja, det er vilgeren da. Dette er... Carry er mannen som kan spille alle våpen, altså. Det er Negev, og det er AVP, og... Icon gjør jobben, får en kill på ramp, trekker ned, uten å dø. Ja. Da er det kjipt å være terror. Jeg synes Autodirectoren driver og surrer litt nå. Ja, den får ikke med seg alt. Nei, får ikke sett hele fragset heller. Det er sånn kutter i hytt og pina. Det er på grunn av det er for next level for programmering. Ja. Var nobody som følte etter Haikon ned på rampa? Ja, bra. Det er bra kveld. Men hva slags hyl var det Tresco hadde? Sånn gledeshyl, ja, eller var det... Kanskje han klutsjer, kanskje han klutsjer. Jeg er litt usikker, for det blir litt sånn dempet skrik på en måte der i kjelleren. Så jeg er litt usikker på hvilken type skrik. Nå skal vi se da. 2-1. Tresco igjen. Og i løpet av 25 sekunder så kommer det en situasjon.
Eida. Nei, der, ja. Eida. Da var det kanskje det der skriket. Det var nok et tredesyl. Det tror jeg det hyllet. Å, fader. Ja, det var pent bra håndtert. Det var veldig bra. Kjempeviktig runde. Ja, bra. Kvelden er på en tekni her, almost på en galil. Og så har vi Negev på settesiden. Selvfølgelig har vi Negev. Ja, det ikke noe vits å slutte med det. Den har jo vært knakende effektiv, så... Ja, Helsor får smekk gjennom veggen der. Hør det. Maiden tagger 10 HP på. Der, vet du. Håper vi får den igjen. Ja. To på rad nå. Det er et helt annet setelag vi ser nå enn det vi gjorde på Warpest. Det er det ikke noe tvil om. Nei, det er det ingen tvil om. Og ting, du kan jo takke deg selv som ikke stiller opp her. Vår vi teller med den piken der sånn. Oi, det er litt tregt å carry, men da får du for det. Yes. Off da. Der. Jo. 2-2. Begge kom frampa. Ja. Giver dem nade sånn at de hører at det er begge der da. Hvis premien fanger opp det. Hei da. Neida! Jeg sitter ikke, altså. Ikke det. Nei. Er det litt dumt å gå ut og ta de duellene i Afterplant? Anita er ute og... Almost er jo Liverpool-fan. Åh, er det fotball det går i her? Ja. Jeg tipper det at han hadde egentlig lyst til å se den i dag også. Da passer det dårlig med tredje kart. Man må si kart. Eplekart. Vi får skrapet sammen en relativt dårlig bajer da, eller egentlig ganske bra. Ja, det er masse utilgivelse også. Ja. Ja, hvis vi skal men se fotballkamp, de... da er det jo det beste å vinne, det å gå overtime og vinne den. Ja, det er det. Den er fire ute og helser som fikk litt rampa. Negeven i gang igjen. Ai, ai, ai. Og så er det kvelig han. Kvelig har han magnet. Han vet det, altså. Når det kommer til den negeven. Men se, de jobber ut da. De får... Får det de pekker på. Det har vi gjort. Da ble det tre kart, altså. Det var sinnssykt. Det ble det gitt. Map 3. En inn i map. Ja. Det er veldig bra. I studio så er det fire som er sånn noenlunde misfornøyd med det resultatet der. Og så har vi en som er veldig fornøyd med det resultatet der. For å si det sånn, for... Og matchen sin del, så er det jo helt konge at det blir et map 3, at de... Ja, da. Det var ikke fortjent å tape så mye på overpass, da, kan du si. Nei. Nei. Jeg tror de har litt mer å stille opp med på Inferno, så det blir spennende å se hvordan det går. Ja, vi får vel nesten bare håpe på den migrena, at den vinner på tre kart, at den trår skikkelig til. Nei, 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 det er bare sunnet. Det som jeg var litt overrasket over, var at ikke... De fikk stablet sammen mer samspill på... Hei! Hei! Hei. ja, at ikke det var mer... nei, at det ikke ble mer samspill etablert da, av premium. Det var litt svagt. Synes jeg er ute i yard der og ble veldig mye 1v1. Ja. Ja, det gjorde det. Også, det jeg tror den store forskjellen her er jo at på første mappet så... funket bare alt, for alle faker, alle marginer, alt var på premiums side. Mens nå så var det mer delt. Nå gikk det litt veien, og så gikk det litt ikke veien, og så ble resultatet et helt annet. Ja. Skal vi ta en liten pause? Skal vi prøve å ta en fem minutter, da? Ja. Ja. Ja, hva skal vi gjøre?
Gamerpilsen presenteres i samarbeid med Telemark Skilt AS. Skilt og merking til bedrifter og private. Det burde jo du vite da, begge dere to som spiller like at må jo vite om dere kniver eller ikke. Jo, men jeg husker ikke om det best av tre eller om de kniver, altså, eller best av to. Jeg mener det har vært begge deler. Jeg helt lost, altså. Ja, da vi tilbake igjen da, med 3-map. Inferno. Så får vi se hvordan det her blir. Ser vi at premium starter sete her, og har premium startet sete på alt, har ikke det? Her det kniver enda. Ser du som? Amen. Ja. Ja. Det tep. Nei, ja. Det knivrunde nå, ja? Yes. Ja, bare siste er det. Ja, for det er tiebreaker. Ja, det er mening. Ja. Ja, da. Ser jo det at Helsor opererer med rød kniv og rosa handsker. Hvordan er det sånn motormessig, Kristina? Ikke lov med rødt og rosa sammen. Det er ikke det. Det er fyfy. Ja. Da, hvordan har du greie på det der, altså? Du ikke med i motekanalen, Børn? Har du litt sånn der greie for mote og fargekomboer? Nei, jeg har ikke det, altså. Men akkurat rødt og rosa, det har jeg hørt en eller annen gang før. Ok. Ja, det stemmer. Stemmer det. Litt av en inventory han Helsor opererer med der. Mye spennende skins der. Ja. Tenkte å nevne at da Nintasaurus også vært med i 2 måneder. Som abonnent. Brukent. Favorittsaurusen. Nydelig. Ja, jeg tipper den nest favorittsaurusen. Alle insekken i der.
står tre og venter, mens Jorseth spotter mid, standard premium. Oi, ser at det kommer et tog opp her nå. Sender med resten av kavaleriet, men de blir feka. Oi, oi, oi. Det der. Han får beskjed om at alle de blir vogget, altså Hacky Chan special. Oi da, helsor. Helsoren. Oi da, to stykker forner. Gjør jobben faktisk. Bomba er ikke nede enda heller. Oi, Dinker gjorde seg der da. Tretskål treffer veldig greit her. Innsikrende av Tresko, og egentlig Tripolsky nesten tror at Kristine har fortalt hva Brevi vil gjøre i pistolrunda på setet. Altså. Jeg visste ikke hva du gjør faktisk, det har jeg ikke sagt. Nei, for det der er vel definisjonen av å bli antistrettet. Ja, fyntig. Ja, der, nå er det kramkniving. Damene kniver om Sebil i chatten her. Hot. Jo da. Ja. Du må jo svare på hvem som er favorittsaurusen hvis Therese hadde vært en saurus. Ja, nå er jeg jo ikke det. Neida, men du kan jo ikke dodge spørsmålet for det. Hvem er din favorittsaurus, Aron? Jeg har Ellisaurus, ja, så jeg er liksom good. Større enn Ørnesaurus. Jeg har jo sagt det på stream før. Åja. Jenta-saurus. Therese, hun hadde vært oppi der, hun var altså. Hvis det hadde vært en Therese-saurus. Og det er jo Kenta-saurus, va? Ja, det er din favorittsaurus. Ja, det er greit. Ja, det er min nummer 2. Ja, for når du så det... Jeg kan ikke lave oss på saurus-lista mi. Nei, det kan jeg ikke. Who won the first map? Kan du... Ja. Er det noen som kan engelsk? Kan du engelsk? Kan du engelsk? Kan du norsk? Løper inn i en stack her nå, Triploske. Premium vant første kartet da. Kart, hører du, Granny? Må si det på engelsk. Oi, hopp inn! Begynn med to igjen, da. Reske frags fra pit der. To stykker i tallet. Å, kveli. Oi, den er viktig. Å, få inn en til, da. Og hjelp nå, bait and switch. Kom igjen. Ja, her går det. Her er det like før, altså. Det er en nice gamble av premium, da. Kanskje noen kan skrive på... Hei, hei, hva skjer i chatten her nå? Nå må vi tilbake til chat, folkens. CS, hva er det CS? Nei, nei, nei. Anita Saurus, det er ikke riktig. Du er på topp. Ingen fare. Men kanskje noen kan skrive på engelsk, siden ingen i studio har lyst til å prate engelsk. Fortell hvordan de første kartene har gått. Jo, for våre engelske lyttere. Jeg kan snakke på engelsk, men spørsmålet var bare om de var engelske, eller bare skrev på engelsk. Og hvis det er noen som nå svarer på engelsk i studio, da kommer jeg til å skrive et spansk spørsmål i chatten, hvis jeg har noen svarer på spansk. Ja, det prøv det. Da må du kaste spørsmål. Når det blir tri-language, liksom, stream. Det blir slitsomt. Kan hende vi skjønner det. At det er noen ord her og der vi snapper opp. Seba kan jo spansk flytans. Dos cervezas, por favor. Flytans. Det kan jeg jo. Passiv setup fra premium. Ikke, vil ikke gi noe til Ekon, holdt det på selve forsen. Ja. Får førstemann i short der. Og får to mann til. Mesten er slakta Jorseth, altså. Ja. Der begynner Hoppin å stresse, liksom. Du ser på momenten at han tror at Jorseth ikke holder den. Jeg er vel på vei til å si, hva faen Jorseth har skjedd der? Ja, der har de gjort om short, det er en killbox, rett og slett. Går de bare ned, 1-3-1. Der er noen som spør hvor mye en øl koster. Yes, øl sin spansk er bedre enn min. 69. Ja, det betaler jeg alltid. Valutaen. Ja, her... Hull, glokk, bananrush. Ja, her kommer det... Blir sprayed down fra noen her, får vi se. Ja,
Det er Eko. Og en ace da, det hadde vært trivelig med en ace nå. Ace på nobody. Nei, ikke helt. Og en molotov som varmer godt. Og helsor med siste spreadene. Nei, jordset var det. Så var det at det var haulen til... som spreda det. Det er ikke gærlig å få to der, altså. Det, ja, det er nesten to for mye. Ja. Og brigada, har det betyr det? Jo, det skal jeg fortelle deg. Det er portugisisk. Takk, betyr det. Det lærte jeg hubrasilianske. Ah. Der har vi ørn og historiene. Så vi får høre mer om hubrasilianske på julebordstrimmen. Nei, takk. Jo da. Hva skal vi få enter da? Helse, prøv å flashe jordset over i sekken midd og ta en agropikk. Ja, Ole hadde den smoken her, Grani. Her lang smok. Ja. Pent av helsor. Nobody får seg en flagge der også. Viktig, fått gjort mye short. Damage også. Både du og jeg trives godt med å spille short. Ser vi jo fint setup fra T her. Booster den opp på pottene. For å se om de kan plukke menn. Helsor er der. 10 HP på siste mann. Ikke mye å spille på det. Nei, det er ikke det. Det har vært å spare den naken, kanskje. Her er den borte. Ja. Clean runde, selv om Jorset dør først der, jeg dør ingen etter. Så der tok Anita Saurus ansvar. I chatten. Ja. Og der tipper jeg at Anita Saurus også gikk forbi eller Saurus på lista til Ørn. Jeg har blitt cowboy med Dulis. Mot armor er vel ikke det beste våpenet, men... Den er vel blitt litt... Ble ikke den endret noe siste, at den ble litt kraftigere eller et eller annet? Ja, kanskje blitt det. Den er vel stort sett brukt i pistolrunden, i hvert fall jeg har sett på Pro sin da. Ja, hva da? Duel Bretas. Ja. Tatt av banan. Smoka dypt og pusher logs. Ny smoke. Det er der mye av tiden av runden, men det er fortsatt... Et minutt igjen etter den smoken forsvinner. Ekkel vinkel av hoppen her. Ja. Får tagge han. Tagge litt rann. Han har øye rann. Det er nydelig naden. Oi. Den der naden der. Det er 120 damage det. En fin boost. Moist og kvelig med... Flott samarbeid i banan. Ja. Kommer cowboyen inn short her. Det må få ta i meg helse, da. Nei, det går ikke an, tydeligvis. jeg merket jo det fra når jeg spilte Teleligaen, at sånn som jeg liker å spille, og sånn som jeg spiller på Gathers, og sånn som jeg spiller når jeg spiller EU-sportal, hvor jeg blir veldig fort rastløs og gjør ting umotivert og ukontrollert, og som veldig lett kan irritere for eksempel en solid spiller som Grandi, så spilte jeg jo ikke sånn jeg spilte e-sporthold. Da var det nervene var der, presset var der, stemningen var der. Så til og med jeg kunne sitte og holde 1 minutt og 40 sekunder på en posisjon på setsiden. Så det er gøy dette her med Terra Liga, altså. Litt ekstra trøkk. Ja. Ja, det er klart du har en mye mer kynisk tilnærming til å vinne runder. Helt klart. Oi, den er fresk. Litt sånn som GP-cup, egentlig. Ja, blir du nerver der også? Det er faktisk sant. Og GP-cupen nå, da er Seb tilbake. Nå da skal jeg stille opp. Granli var ikke så god, for Jordi fikk ikke så bra. Nei, Granli fikk ikke det der GP-cupen til. Det tror jeg nærmere tok den. Ja, det gjorde det.
Røk vel ut nest først, hvis det noe man sier. Hold bare ting som var før med... Ja, ting var ikke noe god på det han heller. Nei. Jeg lurer på om han har lagt seg i trening. Oi, se Jorseth! Han får tid der, altså. Nydelig. Bytte litt for Tripoloski. Mister tidlig folk her. Pen flashplay almost og nobody banana. Ja, 4 av 5 akkurat nå. Ingen negevs. Men så har jo CT 4 akkurat en AVP. Ja, det er det. Helsor med AP, det er sikkert ikke noe hyggelig. Nei, det er ganske dritt, skal jeg si da. Ja. Han er litt som Jesp med den open. Ja, litt utrivelig. Ja, en litt av versjonen av Jesp. Men han har vært lur, han har ikke brukt AVP-en, tar den først ut på Nuk da, som er et, nei, på Inf, som er et map som egner seg å spille AVP på da. I hvert fall i forhold til posten han har. Backer opp en 3 mot B her, Premium, men har en Jorseth der litt i setespånd, klart å rotere. Ser vel ut som det blir en banan-execute. Eller B-execute. Det begynner de å skjønne, så da sender de over hoppen også. Oi, nydelig push der av Jorseth og Nobody. Da er det en som har lurt seg bak i hjørnet, altså. Det er det. Og hva driver den her autodirektøren nå? Den er ikke negativ. En 1-1, 11 HP. Ja, det er en fordel. Jo, helsor. Helsor, da, for først man vet at han er low. Nødvendigvis fordel helsor der. Han aner ikke hvor den kan være, for han... Ja, han begynner vel kanskje å skjønne at den er inne på site på trippet, eller på quad. Nei. Nok det. Jeg går akkurat langt nok tid fra planten til at den kan komme seg inn i... Ruins eller Church, eller hva man skal kalle det. Ja, det var et fint... Da blir det vanskelig å bare se til. Da får jo Terror en ny runde, da. Det er bra for matchen. Ja. Og det er ikke sånn nødvendigvis at man vet hvor mye man har skadet andre her, eller? Hvis man ikke... Nei, men vanligvis så kan du jo få en... Litt... Hvis han har 11 igjen, så vet du vel at du har treffet en del. Det er ofte en viss idé hvis du har sett det, da, men... Ja. Ja. Ser vi i chatten at det har vært et blondt øyeblikk i chatten? Det er ikke bare bare. Nei, jeg så det. Helsor vært til med AVP igjen da. Mistet jo forrige runde, men kjøper seg ny igjen. Og det lønte seg med en frag med en gang. Ja. Bra, ikke miste mot det. Det ser ut som han har økonomisk krise han der, Helsor. Med 6 på boka. Skal vi se da om han er device, og ikke går ut samme enkelen igjen, eller om han tar en seb og repiker. Det gjorde han ikke, han tok ikke seb-varianten. Ja, nå tenker jeg faren din koser seg med deg, at det kun er du som ler av din egen vits her. Det var faktasetning. Ja, han ler av mine vitser og han. Ja. Sånn er det. Ja. Da må han jo le hele tiden, for du har en jævla stor vits, eller deg. Ja, det er ikke kødd. Et troll. Ja. Oi da. Der er begge... Bananspillerne tatt ut. Ja, de er det. Men Jorseth er her, ses raskt ut i... Kommer Goffins her? Ja, kommer det. Der har de hørt den. Neida! Der er de... Jorseth utligner her, altså 2 mot 2.
Viktig, bra spilt av Jorseth. Synd han ikke får siste mann. Ja, ja, veldig rask rotasjon og gjør det vanskelig for terror. Flitter forventer ikke at den er så kjøpt. Jeg vet ikke om han fikk godt den siste perioden, men det var virket litt snedig at ikke de hørte den. Det blir one way, altså. Det er uheldig for premium. Ja, det er det. Synd, det. Fin... Bra tenkt. Ja. Det er egentlig en bra retake også. Sitter den smoken der, så er det vanskelig for dem. Ja, Kristina. Nå er det spennende. Det er det. Se faderen logge på Dota, altså. Hva er det for noe? Dota 2. Har han to skjermer, så kan han enda se på streamen på andre skjermen. Det kan enda han se vond. Oi, den er fresk. Ny variant. Har byttet litt for han, Haikon i apps. Der så vi en fin boost i boiler. Det er en boost som Jesp lærte meg for en ja, tre kvart år siden. Men jeg har ikke hatt noe suksess, men, men den var veldig effektiv der. Det har ikke noe med boosten å gjøre, Seb. Ja, greit. Nei, det kan jeg skrive ned på. Jeg likte deg bedre i stajegrann din når vi teamet litt opp mot døren. Må dele litt, på dritten, vet du. Nå har Triple Oske en god greie gående. Det er fire stykker på. Der roterer Olmos tilbake i B. Men litt sent, hvis de får kvelden nå med en gang, og får førstemann, og de blir flasha og går ned der da. Men det er bare bra. To igjen. Fire mot to. Jorseth har gjort 90 damage så på han ene, så... Naden klarer å få en frag, det er jo uhyre heldig. Ja. Navi-plant da, 2 sekunder igjen. Ja. Her er det vel bare å si fra hvor den holder, og så gå inn og ta en... Oi! Der trodde jeg Tresso skulle gjøre det helt store. Heldigvis. Ja. Det hadde bare... vært vilt. Ja. Det ble bare det halvstore. Ja. Jeg vet ikke om det er lov å si. Jeg er Grandi. Hei. Therese, synes du er veldig stille. Synes jeg er stille? Jeg synes du er stille. Hvordan da, at jeg er lav eller prater lite? Eller? Prater lite. Bare beskjeden sånn generelt, liksom. For det kan vi ta etterpå. Jeg vet ikke, hun skriver bare at hun synes du egentlig er veldig stille. Ja. Det er, jeg tar min del av skylda der. Jeg tar mye plass, verbalt og fysisk, for den saks skyld. Ja, ja. Og har de en greie gående her. Nå har vasheten estreng tatt åpen. Fått to entries. Det kunne kanskje helst fått en gjennom sprayen til, synes jeg. Ja, faktisk. Blant folk i pit og kontroll short og apps. Dette er... Dette ser vanskelig ut. Men vi saver ikke enda, Granli. Vi må prøve litt før vi velger å save. Ja, det kan jo være noen som selger seg, eller står fryktelig dårlig etter plants, eller noe sånt. Da er det... Der. Oi. En overpikker, som skjer. Oi, oi, oi. Vet han sitter man er lav, eller, siden han går med uspen? Oi. Regner med at han har fått beskjed om at han har dinka. Ja. Bra forsøk. Ja. 8-4 da. Veldig bra.
Men så at det funket ikke igjen det der. Jeg tror det var helsor igjen, så prøvde å flashe ut hoppen I second mid, og han går rett ned, og så prøver Jorseth å salvage med å få får en da, men blir tradet ut med en gang, og da altså et nå rett og slett åpen. Ja, her ser vi det, hvis du ser på trykker på tab, Ørn. Vi vet en som opererer med dine stats. Ja. Ja, du har byttet litt apps på han, gitt. Det deg det, Ørn. Du bare, du kan, den alt for billig å prøve å spille den tilbake sånn. Det går ikke. Synes det var ganske bra, jeg, faktisk. Jeg tenkte du tenkte at jeg var rollmast, ja. Det en bison på TC også? Ja. Jeg må prøve noe annet, for den har sverre 0-12. Da finner du ut at bison kanskje er... Eller, finner lykke med den. Ja, da kan jeg fortelle deg at det stemmer ikke. Technical analyze. Du kan se, det kan være cast I curse, sånn at jeg får si andre. Ja. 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 Hildpost på Jorseth. Det ikke premien faktisk riktig da, sender 3 mot banan. Eller B. Kommer push inn. Oi, det der 2 mot 2, men det ikke mye helse igjen på TC her. Ikke I det hele tatt. Gå for en agro-pick, og det payer off, det Ja. Det det. Eida. Ja, ja. 8-5. Ja, da må premium opp på en eko her. Men det ble ikke noe bison kills, da. Det ble det ikke, men han var fin... fin vegg som de andre kunne talt, på å si. Han var ikke som Geir, dessverre. Nei. Nei. Jeg lurer på meg stikke, så jeg rekker jobben. Ja, det må du nesten få lov til. Ja, det ja, må du. Ja, nesten så jeg glemte meg bort her. Trivelig å ha deg med I studio. Ja, det var veldig hyggelig å være med dere I dag. Ja, så bra. Jeg slikker til på jobb. Takk for det, koser dere videre. Enjoy. Yes, ha det. Takk, takk. Hei. Ha det. Det har vært hardt å dra på jobb nå. Ja. Ja. Men... Hvis du ikke har jobbet tidligere da, så du kan jo sove til sent på kvelden, så hadde du vært greit. Det hadde du nok, kanskje. 8-5, og så premium ned på en litt av ekorunde. Det betyr vel at det fort vekk kan stå 8-6. Ja. Ja. Satser på å få 9-6 da. Helst så da, Digel og 2 flash da. Det jo... Ja, mye han kan få gjort med det. On drøm. ja, men vi har ikke avskrivet den runde her helt enda. Nei, tar det rolig og pent. Oi, vinker den her da. Veldig også. Hoppin fikk den frengen der. 2 helse igjen. Vi gjorde seg tegjem til seg. Ja. Der autodirekten på tull igjen, skal vi se. Ja, den, jeg ikke fornøyd med den, det gamet her. Nei. Det hjelper noen ganger å trykke liksom, på en spiller, og så trykke på autodirektor en gang til. Ja, jeg gjør det. Der det 2-13 I stedet for 0-13, så nå det snudd. Ja. Åpnet 2 eko for eggs da, det skal sies. ja, vi tar de for eggs vi kan få nå, tenker jeg. Ja, da, vi gjør det. 8-6. Vi må vel nesten ha 9-6 for at vi skal være noe som helst fornøyd her, eller? Ja, jeg tror egentlig typen at vi skal være fornøyd, ja. Ja, men jeg tenker, altså, GP må få den siste runden, ellers så det vel en liten... Ja, det vil jeg si. Ja. Og så kommer det igjen på da, altså, hvor gode CT-holden, og hvor samspilt det med CT-holden sin, kontra pushet til GP, altså det jo en sånn kjempefaktor som vi ukjent, rett og slett. Ja.
Ja, de var noe stabile på settesiden på Nuk da, må man si. Stabile ja, var jo egentlig ganske gode. Ja. Og så spilte GP litt klønete, men litt individuelt, så hvis enten så må GP skjerpe seg, eller så må vi jo de være dårligere. Det blir nok litt jevnere her, kanskje. Ja, jeg tror det. Nå kommer seg langt opp i midt her, da. Det er... Ja, enkelt og greit. Merkelig at vi velger å prøve å pushe ut der. Vi burde vel bare gradvarsnere til det midtre end, kanskje? Ja, og det som også er litt interessant er at Nobody og Almost, som har spilt B hele matchen, er nå de to som er alene på A. Ja, og så ikke minst at de velger å gå ut og ta den fighten når de først har gravd seg ned, ikke vil holde offensivt, så har de lyst til å ta fighten midt ja. I short. Ja. Utradisjonelt, for å si det mildt. Ja, og vi ser jo nå i ettertid at det ikke lønte seg sånn. Nei. Som det ble spilt. Nei, det er jo lett å si i ettertid, da. Men enten, jeg har vel troet på at enten så må du holde ute, eller så må du holde dypt. Ikke noe midt imellom. Ja. Mellomting funker sjeldent. Jeg må si at Tripoloski har steppet opp litt, da. Det er mange av de som treffer mye krispere skudd og sånn, som en del de gjorde tidligere. Ja, hvis du ser på statsa nå, så er det jo jevnt over begge lag i mye større grad enn det det har vært på de andre mapsa, da. Ja, 8-7. Det er spennende. Veldig. Få se hva T-side pistolstrett helse kommer opp med. Ja. Det er moro å se at Nobody spiller, Kveli spiller bra da. At han etter så lenge vekk og som er siste mann på laget som har kommet inn ettertid og sånn at han at ja. Han får det til. Det er jo artig å se. Absolutt. 3 mot Nade B. Nade på treskoen. 5-7. Ja. Det er bra for ned. Og får det til. Absolutt. Vi går tilbake ned. Slangen inn. Ja, det funker. De treskoen blir beta, altså. Der er kontreslangen, altså. Det var akkurat det samme som de gjorde mot dem, altså. Ah. Nei, men det er bra det at Kveli storspiller, da kan han smykke seg med det, også i tillegg til at han kan smykke seg med tittelen sidekicken til Jorseth kommentatormessig. Ja. Og så er han faktisk baiten til Jorseth på GP også, liksom. Ja, det er litt av et tag-team det der. Ja, de tror jeg. Der kommer en Negev igjen. Ja. Jeg liker det. Jeg liker det. Pusher i banan nå, så er det dødt. Det stemmer, Nibster. Det ble 16-11 eller noe. Det var ikke den beste T-runda. Ja, ser vi at Negeven er i apps nå. Litt har vært av våpen her. Litt Ump og Khalil og MacT. Ja. Trave bomba inn på B da. Er jo B åpen. Det er litt snodig at de velger i tredje kvarteren er så jevnt at 4 sparer mens 1 kjøper Negev. Jeg vet ikke helt om jeg støtter det. Nei. Hvis de velger å kjøpe noe som de gjør, da, så får ikke han... Ja, kanskje han bare går for Negev, no Kev, eller no head armor. Ja, det gjør han nå, så han har vel tenkt over dette. jeg vet jo ikke det, da. Om han har regnet på det, når det er to... En Galil, to Mac, 10 og en Um. Nei. Så burde... Så er det verdt de 300 spennende i hjelmen, altså, for å si det sånn. Ja. Helt klart. Så ja, det kan vel hende det er gjort. Ja, det er vel gjort noen tanker, og så kan vi diskutere
Og gode tanker. Arch push for plukke arch med Mac. Det litt kult. Blir stående midt på archen her. Det ikke posen å være. En bomba. En B-split da. Ja, nå kvelden kommer her. Oi, ja. Oi, oi, oi. Freske tatt i kvelden. Så det fint om Mac-10. Den treffer jo faktisk i lufta også, så kan du hoppe og skyte med den faktisk. Ja. Hvertfall til en viss grad. Ja. Dette er en vanskelig runde for Tripoloski å hente. Ja. Det er gode afterplans på premium også. Ja, det stemmer. Det er en enig maps. En slags seb-save der, eller, ja. Eller prøver å ødelegge litt økonomi, eller padde stats. Det... Ja. Ja, det er vel stort sett stat-padding seb går for. Ja. Kan du høre å si, seb? Nei. Jeg vet ikke. Pass. Pass, altså. Kjære kjøper en EGV1, han. Ja. Uten kjøper. Han har ikke EK, han. Det er en EGV armor, uansett. Ja, behagelig det, da. Uten armor også. EK er jo dritkjedelig, så jeg skjønner den jo. Ja, jeg skjønner jo... at du skjønner den. Ja, det skjønner jeg jo. Det er bare at da er... Jeg synes jo de der 1700 er bedre brukt på Granli på en Kevlar og Digel. Det kan diskuteres. Der er... Tull på direktoren. To mot fire. Akkurat er pitt. Det ser ut til å bli en... Og hvis de går av nå, da, det spørs. Ser ut som de skal inn og hente rotasjonen, så lurt. Ja, det er veldig lurt. Helsor altså, ninja. Men han har fått seg en AK på B også, så det er AK begge steder i går, så det kan... Fint en runde, Triple Oscar kan ta det. Ja, 20 sekunder. Det er veldig dårlig tid nå. Ja, de blir usikre da, må stå og vente på B. Tør ikke rotere. Nei, det er ekkelt å ha. Skulle entre med en kar i pit. Nå begynner tiden å bli veldig dårlig. Det er Navi Gambit-opplegg, ass. Fy faen. Ja. Se hvordan helser og spiller i smoken her, da. Det er jo ikke mange plasser. De har read på det, at han står der oppe, gitt. Ja. Ja. Det er en sinnssykt bra runde han øps der, for det er han som har M4, resten har egentlig dritvåpen, og så går han for et agroplay i sekken min, og det funker. Ja. Det er kun det med fordel gjort ting litt raskere, synes jeg. Ja, men som situasjonen ble, så var det veldig bra å få ned bomba, da, tross alt. Men de kunne kanskje vært raskere når de var 2-1 der en periode. Ja. Nei, det skulle refragge han der kødden i pit, ass. Det er faen. Ja. Ja. 11-8. Det blir jo... Oi, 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 det er en sterk OS på Elsor. Han blir parkert. Han gjør det. Heldigvis er Olmos der og får refragget. Ja, 4 mot 4.
Det er jo fordel til T da, å få en trade. Ja. Ja, og der er det jo i hvert fall i motsetning til Nuke, da, så er det jo to stykker som, eller de kjører mye mer makrepar, så de får de tradene. Ja. Litt sen der. Det var ikke noe refrag. Nei, kompis var litt nede i sekken midt og ja. Jobbet med nå. Kommer et B-push, et litt sånn, ja, det er et hardt B-push, og det, det, er det. Det lønner seg. Viktig å få inn gjennom smoken der, for da blir det 3-2. Da er retaken plutselig. Ja. Ja, skal vi se om vi får spilt litt bedre afterplant enn, eller ha litt mer flaks, eller hva man skal si da. Det var veldig utsatt når det kommer ja. Inn i koffen der. Ikke glad i den positive oppi der altså, men Og Almost blir presset ut også. Ja, der går vi vårt litt fast. Første boksen er en litt nifs, og så blir vi målet ut i Shadow der. Ja. Jeg vet ikke kanskje hva at de ikke hadde tid til å gå et annet sted, det vil jeg tippe da. Jeg tror ikke han setter seg der med vilje. Ja. Jeg hører du er veldig opptatt av makkerparøl. Men når jeg spiller med deg, og du er min makker, så opererer jeg med dårlig makker alltid, ja. Ja, det gjør faen meg jeg også. Han gjør alltid det motsatte av meg, han makkeren min. Det er deg og Silence er de to som alltid gjør motsatt av meg. Og der er den ekle... Trivelig smoke i apps. Beinsmokk med negeven klar. Ja, han har dritt. Jeg ser Seo her mener at du kjenner vel igjen den Grandi. Det der gjør du med meg hver gang vi møtes der. Jeg tipper der opp i apps. Ja, det var faktisk ikke så langt unna. Både deg og Seo er jo app-spillere som elsker det der, og grims opp i... Hva er det autodirektoren driver med nå? Der, ja. Oi, det brenner, og det brenner. Hopping kommer seg ut av det der, altså. Hør du det? Nå hopper jeg gårde. Ja. Hopp inn av gårde. Fire mot fire. Hack ligger langt nedi. Nå begynner å få litt dårlig tid, kanskje. Den burde vurderes hentes. Eller, ja, vurderes hentet. Medbringes ASAP. Ingen som har helt lyst til å ta med seg enda, ser det ut som. Nei, 30 sekunder. Der fikk den kill, da skjer det ting, tenker jeg. Da blir det B-split. Helt ansvar. Ja da, han har... Det var han som plantet i sted, så han har vel stålkontroll på tida, han. Ja, det her... Jeg uttrykker ikke det hele tatt. Nei, der er det. Tresco som får to stykker inn. Blir de mega denied? Ja. 11-10. Der fikk de for dårlig tid, i alle fall. Og det var nok det som... Ja, jeg gjorde det. De ble litt stresset, og så måtte de forte seg, og så... Det er egentlig dumt, for Hoppin får en veldig bra entry på short der, og så stopper de opp i dobbelt mollo, som bare stopper den momentumet som Hoppin egentlig genererer. Ja. Der. En fin hit på Elsor. Og hopp inn for så vidt. Det er Eko, og det står veldig fort 11-11 her nå. Ja, raidbossen er nede da. Har et våpen å jobbe med. Ja. Tja, klok av skade. Han piker ikke å hoppe inn en gang til med digeren på hjørnet der. Det gjør ikke det. Det gjør nok lurt i det. Det er korrekt play. Ser vi Dude, han har beskrivelsen på hvordan man skal vinne runder her. Ja, det prøvde de i stad, det var 50-50. Ja, her får vi en frag i Arch. Hva gjør vi nå? Rapper vi rundt og tar av? Ja, det gjør vi. Sitter en neger i bit. Han bør ikke få mange frags nå. Der ja! 3-2. Det er ikke noe Kevlar på Hoppin og Jordskjøtt, men vi har nå fått våpen på alle da. Nobody fått favorittvåpen sitt. Oi, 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 oi. Shit.
Man gjør det samme på kompiset Pitt. Ja, i årsett bør du ikke pike med en egen derfra. Altså. Det er jo egentlig bare å ikke pike noen ting. Ei, ei, ei. Der, jords, nei, hva må de nå? Det er bare å grave seg ned. Ha kit. Men flashen funker altså! Oi, oi, oi. Nei! Det er jo så trist. Nei, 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 for en oi, flash. Oi, oi, oi. Det er en runde... For det første, Triple Oske ikke skal tape. Men så skal premium ikke tape, basert på Entrisa, men... Ja. Triple Oske får det til, altså. Jeg knaper av flash av Haikonen her. Ja. Det er... Next level shit, som ikke... Står de bare ved siden av hverandre etterpå. Ja, ingen skjønner noe som helst. Oi, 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 der er mye damage igjen med nades. Er det? Og hopp inn. Spørsmålet er om ikke en får litt nerver eller blir litt overengasjert, da, for den peak nummer to fra midsite der er helt unødvendig. Ja, det er en vinkel som... Det er litt det er liksom bare ikke noe veier, vits. Det... Ja, men det er liksom ikke noe vits i å gå ut og konteste når du har planten. Og han andre sitter pitt. Nei. Hva er det vi må gjøre nå, Granny, for å begynne å ta runde på T-sida? Hva er oppskriften? Det helst du driver med der. Ja. Det er jo å finne inner lim, da, og så... Ja, det har de... Altså, det har de mer enn nok, da. Inner lim... Jeg tror de må til med neglelakkfjerner, ja, og få løst opp det limet litt. Det her... Eida! Oi, oi! Oi, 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 treffer han også. Der, fortsett. Det er... Crisp. Ja. Homo 2. Nå har vi bedre afterplant. Nydelig. Nå har vi gode posisjoner. Vet hvor han kommer. Bør være en enkel runde. Ja. Bomba er planta rimelig fint. Wider sammen også. Perfekt. Det er rått av Jorseth, altså. Tar to sånne testkuler i smoken og høreren. Det er viktig, altså. Og er de på igjen, liksom, når han hører det der klokkinga? Jep. Det er at favorittsaurusen lurer på om ikke de skulle hatt meg med XM. Men XM hadde gjort seg her. Jeg er ikke så sikker på det. Jo da, jeps. Kommer det push ned min? Jorset og hopp inn da. Vi er klar. Ja. Det var veldig passivt. Så det var, det er så jevnt. Der. Han står der. Står jeps der og ruger. Det gjør almost også, så... Nei da. Ok. Jo da. Da. Det er bra, Jorset. Det er jo to guns bare, men allikevel er det viktig å få de. Kaste bort håp nå. Ja. Ja. Det er lurt, for han sniker seg jo banan, han... Max ja, var du der. Med på den der gamen, eller den ene gang som du spilte? Det var en Tela-liga eller et eller annet, som det var når to av GP'ene som stod og leita etter. Jeg lurer på om det var Effie og en annen som stod og leita nede i siden her, sånn, etter en AK. Var det ikke ene matchen... Åja, nei, det husker jeg ikke. Jeg husker at Eddie ene med matchen vi spilte gjorde det. Der blir det syns! Ja. Det er vel så fortjent på helsorå da, faktisk. Ja, ja, jeg tenker fan av det samme. Hvis det er en som skulle få en liten syns, så er det greit at det er helsorå egentlig. Ja, jeg tenker det, altså. 13-11. Det er jevnt, og nå har vi klart å... Se her, kom det XM som bestilt, og Neger, og AVP, og
en av hver M4. Nå er det blandet drops på Z-sida. Viktigste runden i dag for Tripoloske, vil jeg si. Ja, det er vinn eller forsvinn egentlig. Omtrent, ja. Ja, taper du den her og kommer videre, så er det mye flaks involvert. Der ja, henrettelse i apps. Litt usikker på hva Kvelli og planens var der. Oi, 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 der er hoppen flaks og Tarkon ikke setter en kula. Vi bare kommer oss inn i construction igjen, eller i church, eller... Åh, nei, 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 jo da. Går tilbake i sikte, hoppen i dyr. Går vi fra en, en 2 mot 1? Ja, oi, oi, oi. Nydelig. Jorset rydder opp. Han gjør det. Men jeg tror kanskje jeg hadde vært litt feig og kanskje haida litt. Han på 31 frags da han føler han nå. Da vil du ikke haide. Da vil du fram. Ja, tenker jeg. 122 ADR her nå. Ja. Det friskt. Ja, det jævlig bra. Tripolsky sparer og går for overtime mest sannsynlig her da. Jeg lurer på hva Ting sitter og tenker nå, ja, som har valgt å ikke spille, eller som ikke på en måte i form da, og som sitter ute og ser på. Han må jo bite negler. Ja. Jeg tror Ting er typen som biter negler, ja. Ja, det tror jeg også. Har vi med serie fra også. Vin? Og henter dem på B. Du vet nå at jeg er på Coffins. Hva gjør vi med det, gutter? Det gjør Drepperen. Vi yes. Sender jordset etter den. Ja, hvis du har Raidboss, så... Oi, der, ja. Ok, da flyter det godt, vet du. Ja. Nå har jordset finnet fram den der overpass-formen igjen. Har det. Det var litt viktig for Premium også at han at en bare tar og stepper opp skikkelig her. Får entry, så... Afterplant så, for så vidt. Harry sitter og vurderer om han skal spare den susen, da. Eller skal han prøve å få seg en frag på tampen, kanskje? Nei, det er ikke noen frag. Femten-elve. Da er det på tide at nå er tida inne i Tripoloski for å vinne runder. Epps har fått opp AVP. Ja. Så har de en ganske ålreit buy egentlig. Litt utility poeng. Epps og Haikonen, men... Ja. Fire måltover, altså de kan stoppe og trenere mye. Og oi, carry, faen! Ja. Han løper! Ja. Bare, ja, det er zero fucks given, altså bare løper ut. Ganske ballsy 15-11 en runde som er vinn eller forsvinn nå, for så vidt. Ja, men altså, hvis vi skal si, hvis det er noe som GP eller Premium da har, hvis det har vært noe rusk i maskineriet, så har det vært i apps der. Der har det vært noe rusk. Har det? Ja, og så er det en post som er litt mer tilfeldig. Altså, det er nærme. Du kan ha litt dårligere buy og fremdeles... Oi. Mister han da. Ja, jep, så er det jo en sånn krig som du klarer med litt dårligere økonomi, liksom, og kan komme jevnt ut. Det er shotgun, Uzi... Ja. Det har gått bedre for Tripoloski på CT-siden Jeps enn de gjorde på T, da. Det er ikke noe tvil om. Ja. Ja, det er tøft å bare springe ut der, altså. Men det er jo det som må T, da, mikser det litt opp når du ikke har det ikke har virket. Litt snodig at Olmos ikke hører den, eller om det var Nobody, så ikke helt, men en av dem. Ser her at... Nå ser jeg at Nobody har ikke tenkt ut å få den der i gang.
Der har han satt fram campingstolen og bare koser seg. Med bomba. Ja. Ser at Tripolowski gjør det samme som Prebore. Veksler litt på tre på B og tre på A. Mm. Den der rotasjonsspilleren velger litt hvor han skal stå. Sendte AVP'en på B denne gangen da, eller han Eps over på B med AVP. Ja. Ja, og du ser Premium står godt stilt mot A. Gjør det. Er egentlig 3,5 da. Jorseth har full banankontroll også. Ja. Du lurker en smoke der. Er litt grådig, ja, nå får han hjelp. De flytter seg mot B også, de roterer. 30 sekunder igjen. Uten å ha feiket eller gjort noe alt for mye mot A, så bare velger de å prøve rotering og få smake der. Oi, at han treffer der! Den branden der gjør litt. Det brenner. Ja, da det en... Få en overtime på siste siste mappa. Da slutter jeg å si kart, for da er jeg litt lei. Ja, hashtag no smokes. Ja, de har godt spilt for mye med Granli, tenker jeg. No smokes? Nei, gutta, gi faen i nades. Nei, nei, jeg har blitt nade-mesteren. Oi, se den naden! Da. Oi, det der er det dummeste. Hva i alle dager? Altså, den... Det der er så vildt. Det er så ufortjent. Altså, skal det her liksom skal bli... Skal de ta den ruta her på det her, da... Der, altså. Ja, det er, dette er ikke fortjent i det hele tatt hvis denne runde her går hjem. Får helsor med Molly ut. Begynner å få dårlig tid. Dobbelstekke banan. Oi! De får den også! Det er jo... Det er jo så nære! Oi, oi, oi. De gjør mye skade der, altså. Det der er en vild bassrunde. Ja, nå er det 39 på Jorseth, altså på ordinært. Det er helt... Hvis du dropper 40 i Telia-ligaen i fjerde div, da er det noe spesielt med det. Vi hører hva han har spist i middag etterpå. Ja, da ser vi... Nå skal jeg bare spise det. To AVP'er, to M4'er og en Egev. Nå er Poloskis klare. Ja, nå... Du da, trua? Ja, og så har vi jo snakket om det før. Hvis dette her går til overtime nå, så er det jo i favør Tripolowski. De som snur er gjerne de som har trua mest trua. Så det er viktig å prøve å avgjøre den runde her. Fortsett å skyte! Der er jeg direkte på tur igjen. Ja, nå, nå følger han ikke med. Jorseth får en 3. Den er veldig håpløs noen ganger. Her bør vi være spikeren i siste. 3 mot 2, 1 low. Ingen banan. Nei! Det der. Og så går han etter inn. Oi, oi, oi. Skal helse røre det store her. Flammen treffer ikke nei, helt. Nei, nei, nei. Jo da! Ja da! Helsor, Ornebiffen. Helsor, altså. Det er klutsmaster. Helt ned til 16-14, altså. Så G og vann av G. Ja, det var spennende. Det var jævlig morsom en map. Ja, det var nesten litt for spennende på slutten der, synes jeg. Ja. Det ble spennende. Kjempematch. Det er vel lett å si hvem som ble match MVP, i hvert fall. Det var så spennende som Kristina ønsket seg det.
Helt innan att vi fick sitta här då. Ja. Du sitter på jobb då liksom stackars. Ja, hon sa ju det att hvis det blev jäkla spännande så samboeren gjorde det bra men GP vant så var det liksom tippt upp. Ja, fick som beställt. Ja. Ja. Det var väl bra spilt av bägge lag men det var det, absolut. Var det lille extra på jordsetten her? Jeg ser Kristina i chatten her, altså, så hun har fått med seg. Ja, vi så virkelig hvor gode Tripoloski var på Nuke, på demmens map. Der hadde de stålkontroll, rett og slett. Og så ble premium for sterke på overpass. Det var fryktelig hjemme på Inferno. Det var vel det vi kunne, av spenning, så kunne vi håpe at det gikk sånn. Og så er vi jo litt enige med ting da, at vi skulle jo allerede tatt 2-0 for å ha størst mulig sjanse for å rykke opp. Men det var kjempegøy. Det er akkurat sånn vi har lyst til å ha det. Helt klart. Knallbra med best av tre. Ja. Så jeg vet ikke. Er det en feil på streamen, Rysla? Feil på streamen? Eller er det bare meg, kanskje? Jeg må prøve igjen. Ja, det er bare deg. Det er som regel en feil. Ja, eller jeg så det stod feil. Svake prestasjoner, feil. Jeg nevner i fleng. Hva er det? Ja. Jeg tar meg en bolle og hører om det er noen av de som vil bli intervjuet, ass. Ja, jeg så det var en som bare disconnectet fra kanalen tvert, som ikke kan tenkes opp her i det hele tatt, sannsynligvis. Nei. Og da Granseren med for andre måned også. Ja, nydelig. Kjempebra, Granseren. Jeg hopper ut litt, dere, for styrintervjuet, hvis du vil. Ja, jeg også kommer til å hoppe ut med tidlig opp i morgen. Der ser vi en av gutta med migrenegutten. Hva synd det, da. Det er uflaks. Nei, det var GG. Ja, kjempegegge. Det gjør jeg også, så hos deg med intervju og sånt, Risla. Tar vi en liten film så lenge. Gjør det. Gamerpilsen presenteres i samarbeid med Telemark Skilt AS. Skilt og merking til bedrifter og private. Ja. Nei, det var annerledes da når man aldri har spilt den line-upen før i går. Ja. Ja, hei. Da er vi tilbake igjen. Seb har forlatt åstedet. Det er Granli også, så jeg får kjøre showet litt kort. Gå gjennom mappet med dagens kamp med gutta fra Premium. Så GG, bra spilt og nok en seier. Grattis. Takk. Ja, takk. Begynner på første mappet. Overpass, som var deres map, er det jo alltid go-to? Ja, så å si. Ja. Hva er det som gjør at... Ja, er det bare erfaringsmessig, eller er det noe spesielt som gjør at det mappet liksom er... Det var det vi er mest komfortabel på. Ja, spilt veldig mye overpass i Pugs også. Så mye erfaring bare, og så får det til sammen. Så er det veldig obvious first pick for oss for tiden. Ja, så vi jo det at uten å
rakke ned på spillestilen deres, så var det i hvert fall veldig mye stang inn og timinger som var helt ville på overpass. Tydelig at de andre ikke hadde like god kontroll, og så litt vind i seila, så ble jo det et ganske enkelt map. Ja, det var, Kvelif hadde litt gli, tror jeg, på overpass. Kvelif fikk veldig mye ut av det mappet, i hvert fall mot slutten. Med å være tålmodig og bare stå og vente, så ramler folk inn den hele tiden. Full kontroll. Ja, det var moro å se at etter litt fravær at det kommer og kan spille en så bra match. Ja, altså, for meg personlig da, så er levert på 1,5 map av 3, liksom. Jeg klarer å levere på overpass, og så klarer jeg å levere første halvdelen på Inferno. Etter det så gikk det, altså, hele nukegamet og andre halvdel på Inferno var helt forferdelig. Fra mitt, altså, sånn som jeg spilte det lenge. Jo da. Men de overpass-mappet så spilte det jo jævlig bra, og så er det jo, sånn, det går jo i bølgedaler. Det var jo artig å se på Inferno at laget liksom fragsa snudde da, at de som spilte best på overpass ble plutselig dårlig. Jorseth var over toppen på lagverdi toppen på Overpass og Inferno, tror jeg. Ja, ikke Nuke, hvertfall. Ikke Nuke. Nei, ikke Nuke. Nei, Nuke, så var det Hoppin og Helsor som traff. Jeg tror det var det du mente, egentlig, at det var fra Nuke, Overpass til Nuke, det egentlig snøde. Ja, det var det jeg mente. At liksom lista ble speilvent, da, kan du si. Ja. At da begynte Helsor og Almost spilte jævlig bra. Ta en lopp. Jeg hadde noen bra kills, i hvert fall, noen runder. Ja, men i forhold. Men nok om det, hva var det som skjedde på... vi så jo egentlig dominans bare på Overpass. Men Nuke, hva var største utfordringen der? Vi har aldri spilt den i lag, vi er femmene. Aldri spilt noen Nuke i lag. Ja, det er en ting, og så var det bare at... På T-sida så fikk vi first picks, men så bare... Så vi som ikke kom kjøre etter det, eller så... Ja, vi kom oss ikke noen vei, egentlig. Det var litt dårlig kommunikasjon på enkelte ting, men... Ja, for det var en av de tingene som vi reagerte på da, var jo at det ble mye en og en som døde på terror. At du står og dør alene, det er jo aldri et godt tegn. Det var et punkt der hvor Helser bare sa... Ikke dø uten trade, da. Ja. Og det er jo liksom... Det kan vi på de fleste maps, men det ble bare litt hodeløst på Nuke. Ja, generelt sett så var det vel mange på kommunikasjon, og så var det... Ja, mye rare greier som skjedde. Ja. Vi var litt uheldige med den flashen der. Mot slutten på Inferno, Almost. Den flashen på A-site. Nei, det var jeg da. Ja, du hadde egentlig en voldsomt fin flash, som er helt sykt bra, og så bare får dere ingenting på den. Det er to stykker som står og holder seg foran øynene, liksom. Ja, da tenkte jeg på noen øynene. Ja, okay. Jeg tror han tenkte på den ene mot en med knifen på site. Ja, det var den jeg tenkte på. Ja, stemmer. Ja, ja, på Inferno, også, ja. På Inferno, men på Nuke så hiver også Kveli en helt sinnssyk granat over mot CT-venten, som flasher to stykker bak siloene på A-site. Ja. Men så klarer de liksom ikke drepe det til, når de chaser etter det. Det er skikkelig uflaks. Det var litt mental knekk faktisk den runden der, husker jeg. Det var sånn der, vi bare skjønte ikke hvordan vi ikke klarte å få de gutta på site. Det var litt sånn der... Det var gap i smoken i main som også... Da hørte vi at Helsor ble oppriktig oppgitt. Ja. Så dere er 4-1, og så klarer dere ikke å ta den. Nei. Og så var det en fullhvit en periode også, så, ja, som to stykker skal skite på. Ja. Men dere henter dere fint inn, eller det blir jo et voldsomt jevnt map. Men en bra comeback, og egentlig... Må slite for seieren, men spennende for seierne. Hva er det som går riktig, og hva følte dere om Inferno? Altså, vi sto og stanget, følte jeg. Det var, ja. De hadde en del stang inn, altså, nå følte jeg da. De hadde en del stang inn, og en del runder som
kunne like godt ha gått andre veien da. Ja, det var bare et par sånne der kritiske plukk som de bare fikk I apps her og der som gjorde at vi plutselig var undermann undertall. Ja. Gikk litt gærlig, men vi klarte det da. Det var et par retakes de hadde også som vi egentlig skulle klare å holdt bedre. Altså, som, men altså, som når Jorseth var alene med teknien på slutten der, så treffet han som defuser I hodet samme sekundet som man sier bomb has been defused, liksom. Så det, det så små marginer at det helt lagt. Ja, det var vel egentlig hele Inferno. Runda preget vel små marginer. Jeg lurer på en ting, hvorfor bytta dere site? Jeg fikk ikke til noe på det. Ja, nei, ok, så det var et bevisst valg. Ja, helst du bare tar den avgjørelsen iblant, hvis noe som ikke funker. Det nok hvis det først har funket. Hvis det funker en stund, og så knekker det sammen, og de vet hva de gjør, så bytter vi liksom bare... Ja. Vi startet jo bra på B, jeg og Olmos, den første rundene av oss, og når vi begynte å nærme oss ja, en 3-4 siste rundene igjen, så tok hele, for da hadde vi hatt en eller to runder der de kom igjennom ganske billig. Ja. Så da tok helt store avgjørelser og bytte oss, og det helt greit, for da sleit vi. Ja, det bare kult å høre altså, hva som trigger det. Noen ganger så det noen som spør. Jeg kan gjøre det noen ganger, ikke sant? At jeg vet, jeg får ikke til en dritt, kan jeg bytte med en eller annen. Men også bra at den som har litt oversikt da, tar oss og sier at, vet du hva, jeg tror du skal bytte. Det greit å få hjelp til det også. Det skjedde jo faktisk på CT Nuke, det at jeg bare spurte om noen andre kunne gå ut, eller om kunne droppe ut det, fordi jeg bare ble plaffa ned. Ja, det var sånn at jeg droppet ned I Secret. Hæ? Voldtatt. Ja, det var sikkert det, altså. Noe drøye ord. Når vi slapper ut, så hoppet jeg ned I Secret heller. Og... Så vet jeg ting hadde håpet på 2-0 da, for å få enklest eller mest mulig poeng, men dere vel ubeseiret ennå? Ja. Vi ligger toppen av tavallen nå. Så da det jo... Da det jo good. Da hadde han fått 2-0. Ja. Så lenge vi vinner 2 av de siste 3 nå, så vi garantert seier. Ja, det konge. Yes, men da tror jeg vi avslutter med den gladnyheten der, og så får dere kose dere. Bra spilt, jækla spennende. Ja, det var helt epik egentlig. Gøy med å komme I gang igjen. Vi lager show, det gjør vi. Ja, altså det alt var for show. Det var bare for å gi mest mulig spil. Det var fullt planlagt. Og derfor vi vant 16-14 på siste mappet. Ja, det bra, det bra. Da gleder vi oss til mer av det. Neida. Men da får du ha fin kveld videre, og GL, HF til alle seere og alt. Ja. God natt. GG. GG. Du nevnte noe tidligere, Ørn, forresten, at du skulle gå igjennom programmet på julebordsskimen. Jeg vet ikke om det serie igjen her nå, men... Det ser ut til å begynne å droppe off. Vi får ta det neste gang, tror jeg. Ta det senere, ja. Men programmet finner man også på Discord. Ja, vi kan ta det på vi kan ta det på torsdagsstreamen. Det kan vi gjøre. Yes, da sier vi god natt herfra. God natt. God natt. God natt.